Da har jeg lyst til å ønske velkommen til webinar på Sjeldendagen 2021. I år arrangeres Sjeldendagen for 14. gang i Norge. Sjeldendagen er en dag for sjeldne diagnoser, hvor forskere og helsevesen, personer med sjeldne diagnoser og pårørende kan møtes for å dele erfaringer og kunnskap. Så det skal vi gjøre i dag. Dette er et arrangement i samarbeid mellom Funksjonshemmedes fellesorganisasjon og Unge funksjonshemmede, som er paraplyorganisasjoner for kronisk syke og funksjonshemmede, og deriblant da sjeldne pasienter. I år så har vi tittel på arrangementet «Et sjeldent syn på framtida. Hvor vil vi?». Og når vi snakker om framtida, så skal vi diskutere blant annet sjeldenstrategien som Helse- og omsorgsdepartementet kommer til å legge fram i løpet av våren. Det har blitt laget et utkast fra Helsedirektoratet, som flere av innlederne våre har vært med å bidra til. Men vi har fortsatt ikke en ferdigstilt strategi, så vi har lyst til å høre i dag fra både innledere og dere som er med i møtet, hva dere synes er viktig, og hvor vi vil med sjeldenarbeidet fremover. Vi skal få høre flere spennende innledere som skal snakke om hva denne strategien bør problematisere, og hvordan man kan løse de utfordringene. Og vi har satt av tid til en felles diskusjon, hvor det blir mulighet til å svare på spørsmål. Vi samler opp i løpet av dagen alle spørsmål til innledere som dere skriver i chatten, samler vi opp og tar på slutten. Og så blir det også da mulighet til å diskutere strategien. Vi har plass til 100 stykker i dette Zoom-møtet, og så er det også mange, vet vi, og følge med på streaming på YouTube. Men aller først, før vi går videre på programmet, så er vi så heldige å kunne åpne webinaret med en hilsningsvideo fra kultur- og likestillingsminister Abid Raja. Kjære alle sammen, gratulerer med Sjeldendagen og en viktig konferanse. Jeg ble veldig glad da jeg så titlen på konferansen. Et sjeldent syn på framtida. Hvor vil vi? Svaret er i grunnen like enkelt som det er vanskelig. Vi vil ha likestilling. Et likestilt samfunn for alle. Regjeringens mål er at alle skal ta del i det likestilte Norge. Vi kjemper for et samfunn der alle har like muligheter til å delta i arbeidslivet, til å ta utdanning og til å delta på fritidsaktiviteter. Helt uavhengig av funksjonsnedsettelser eller diagnoser. Når man blir født med en sjelden diagnose, så kan livet by på ekstra utfordringer. Det er noe jeg selv har følt på kroppen. Å bli hemmet fra å delta på enkelte samfunnsområder. Normal aktivitet. Følelsen av å være annerledes og ikke passe helt inn. Jeg har valgt å være åpen om det jeg er født med. Det gjør meg annerledes, men åpner også opp for et annet fellesskap. Ja, selv om vi er sjeldne, så er vi mange. Og vi er mye mer enn diagnosene våre, så det vi er født med, eller det vi ikke er født med. Det er viktig å markere sjeldendagen, og vi må også la det bli en feiring. For meg så handler det om at hvert menneske er unikt, og at det skal være rom for alle. Vi må fortsette arbeidet for et samfunn der det er rom for mangfold og rom for annerledeshet. Kjære alle sammen, jeg ønsker dere en riktig fin markering. Ja, tusen takk til Raja for den fin hilsen. Nå skal jeg gi ordet videre til Berit Otterlei, som skal få holde et åpningsinnlegg for webinaret vårt. Hun er mor til en voksen datter på snart 23 år, som har Prader-Willi-syndrom. Og Berit er utdannet helsesøster. Hun jobber som rådgiver for pasient- og pårørende opplæringen i Helse Midt-Norge. Og i tillegg så er hun likeperson i Prader-Willi-foreningen. Hun er brukerrepresentant og nestleder i Frambu sitt styre, og hun er pasientrepresentant i det europeiske referansenettverket EndoRN. Så vi gleder oss veldig til å høre hennes erfaringer som pårørende fra alle disse rollene.
Berit skal si noe om hva sjeldenstrategien bør fokusere på relatert til deres families situasjon. Og jeg vet at hun har lyst til å si noe om hvorfor det er så viktig med å sentralisere kunnskap. Det gleder vi oss til å høre om. Så Berit, hvis du vil unmute, så har du ordet. Vær så god. Sånn, da er jeg klar. Satt klar med tre skjermer, alle svikta, men nå hadde jeg en fjerde, og den funket. Flott. For det første, gratulerer med dagen alle sammen, og tusen hjertelig takk for at jeg ble spurt og fikk mulighet til å komme og si litt om da, litt om mitt sjeldne syn på fremtiden, egentlig. Og jeg har valgt å kalle det med innlegget mitt at få må se mange, for at mange skal se de få. Datteren min står her med hendene eller og skua utover heimplassen vår. Jeg tror ikke hun tenker så veldig tungt på fremtiden, men jeg tenkte at det kunne være et greit bilde til å starte med. Dere kan klikke en gang på neste slide. Hele bakgrunnen for at jeg helt tatt er her og kan helt tatt kunne si noe om dette her, det er jo da og Mari som er på bildet her. Mari, hun er snart 23 år, er født med Prader-Willis syndrom. En del av dere kjenner sikkert til det, andre har kanskje ikke hørt om det. Men i hvert fall så har det vært en del av vår hverdag da, de siste 23 årene. Bare for å si sånn røffelig, bare sånn at dere har litt sånn perspektiv på det, så er det ca. 150 kjente i Norge, kanskje litt over det. Blir født ca. 2-4 hvert år. Og det er da en såkalt genfeil. Jeg synes det er vanskelig å kalle det en feil, men det er i hvert fall det blir omtalt i medisin da, på kromosom nummer 15. Da. Og det gir en del utfordringer. Det som er mest kjent for det er store vektutfordringer, altså i forhold til vekt og mat, store utfordringer i forhold til det. Og også for veldig mange store, altså at en har lettere til moderat utviklingshemming. Men det er også de som ikke har det da. Men uansett om en fungerer godt, så har en store utfordringer med mat da. Det var bare kjapt om det. Så til videre til tema, og da kan du ta neste slide. Jeg har valgt å dele et bilde av en mann her, som jeg tror de som har vært med i GM en stund nok drar kjensel på. Og for andre nye så skal dere få et lite innblikk i det da. Dette her er Kristian Åshammer. Han var rektor på Frambu sin skole og barnehage, som det het, altså det var slik det var indelt, og det var det han var jobbet som på Frambu, ja. I 2006 så døde Kristian, og når det dødsbudskapet nådde meg, så var min første og meget egoistiske tanke at takk og lov, han rakk å komme hit. Altså han rakk å komme på besøk til datteren min, eller ikke at han kom på privat besøk, men han var da på en utreise på Frambu. Kristian jobbet i veldig mange år med flere ulike tilstander. Han var jo rektor på Frambu som hadde ansvar for mange diagnoser. Men han var også veldig engasjert innenfor Prader-Willi-miljøet og kjente og hadde truffet veldig mange med Prader-Willi-syndrom. Men datteren min skulle begynne på skole, overgang fra barnehage til skole, så gikk ikke det særlig bra. Hun hadde hatt en veldig bra, et bra opplegg i barnehagen, hatt samme assistenten hele tiden, fått veldig god oppfølging, og den kunnskapen ble av flere grunner til at den ikke ble dratt videre med inn i skolen. Selv om flere prøvde veldig hardt på det, så ble ikke det gjort. Det gjorde at den startet litt på scratch, og datteren min som aldri hadde hatt en dårlig dag i barnehagen i hele sitt liv, begynte nå å ikke ville på skole. Og det ble så ille en dag at hun fungerte heller også dårligere og dårligere på skolen, og lærer ringte til slutt en dag og sa at nå står hun midt ute på plassen, og vi får hun ingen plass. Vi klarer ikke å flytte på henne. Da har hun bare låst seg. For da har det vært så vanskelig over lang tid at hun kom seg på en måte ikke videre. I etterkant av dette så ble flere ting kom på plass, og etter det var at Frambu skulle komme på en utreise, på et faglig besøk, og ha møte med ansvarsgruppe, med skole og alle de rundt da.
Og Frambu sendte Kristian. Det tror jeg var en person til, men beklageligvis husker jeg faktisk ikke hvem det var. Kristian han tok, tok en del plass og sånn, og det var veldig bra. Men det som skjedde var at i ettertid nå så har på en måte livet ble liksom målt i før og etter det besøket. Kristian han hadde møte, disse her planlagte møter som vi skulle ha. Men så gjorde han det geniale når han var på besøk på skolen, at han samlet, han bare sa at nå kan alle sammen komme på lærerrommet i langfriminuttet. Og han trykket hele lærerrommet stappfullt av alle ansatte, og han sa ja, og ikke bare lærerne, men assistenter og alle skal komme og høre på. Han talte i 20 minutter, og jeg sier talte. For de som kjenner Kristian og husker han, og for dere som ikke gjør det, så kan dere vite at dette var en mann med store pedagogiske evner og en veldig formidlingsevne. Når han snakket, da var det stilt i rommet, og folk lyttet. Reaksjonene i ettertid var at folk som hadde jobbet i 20 og 25 år i skolen sa at de hadde aldri lært så mye på 20 minutter. Noen gang. Han snakket om, først og fremst om dette med Prader-Willi-syndrom, men han dro det mye lenger, snakket om generelt i forhold til oppfølging og hva som var viktig og hva han skulle ha fokus på. Og noe som gjorde at alt endret seg for Mari, men faktisk også for mange andre elever på skolen. Kristian hadde pondus, han hadde sett mange, og han kunne på en måte tale veldig enkelt og fortelle om hva som var viktig. Han så de store linjene fordi han hadde sett veldig mange. Du kan ta neste slide. Jeg har laget meg noen punkt som jeg ønsker å si noe om nå i dag, når jeg har denne muligheten. Skjeldstrategien er jo for så vidt skreven og sendt inn til Helse- og omsorgsdepartementet og ligger der. Men jeg kan få lov å ønske og drømme allikevel. En del av det er i tråd med det, og noen andre ting er kanskje litt annerledes enn det en kanskje ser for seg. Jeg tillater meg å drømme allikevel. Så dette er mitt sjeldne syn på fremtiden for mennesker med sjelden diagnose. På punktvis oversikt. De ser dere her, jeg trenger ikke å gå inn på dem for at jeg skal gå inn på hvert enkelt punkt videre. Dere ser det der, og så kan vi bare klikke videre. En ting som jeg drømmer om, det er tverrfaglige konsultasjoner hos spesialister på syndromet, på nasjonalt nivå, med fastsatte mellomrom, og på internasjonalt nivå for de som er ultrasjeldne. Jeg kan gå med på, sånn som det står i strategien, der står at den ønsker å styrke veldig det regionale. Og for de aller største gruppene av de sjeldne, så tenker jeg nok at det kanskje kan være hensiktsmessig og kan være greit. Men det som er mitt hovedpoeng, det er at sjeldne personer, de mener jeg bør ha en rett til i hvert fall en sjelden gang å kunne treffe helsepersonell og spesialister som kjenner syndromet deres og som treffe flere andre med samme syndrom. Ingen av oss har lyst, hvis vi får kreft eller diabetes eller hjertetrøbbel eller hva noe enn er, å gå til en lege som aldri har vært borte i det. Har hørt om det på undervisning, har kanskje i beste fall da, hørt kanskje litt om det på studiet eller på en konferanse eller et eller annet, men har ikke suttet med en sånn pasient foran seg. Når en er sjelden, så er jo det selvfølgelig vanskelig å treffe på det hele tiden, og det forlanger jeg virkelig ikke at alle fastleger og alle på lokalt nivå, på sykehuset, skal kunne kjenne like godt til alt. Men hvis en snur på det, så mener jeg at de som har sjeldne diagnoser, har rett til av og til å treffe leger eller andre eksperter på sitt, om det er fysioterapeuter, om det er tannleger eller hva det nå enn er, så mener jeg at de har rett til å kunne få lov å treffe det av og til. Og det er av flere grunner. Både den følelsen av å treffe andre som treffe en lege som faktisk vet og kan, men det gir også helsepersonell mulighet til å avdekke viktig utvikling i syndromet. For en lege eller en fysioterapeut eller ja, you name it, som møter personer for første gang, vil aldri kunne avdekke endringer i syndrom, eller behov for endring av behandling, eller hva det nå enn er. Men det vil en kun gjøre hvis en treffer mange samtidig.
ett konkret exempel i vårt lilla liv och egentligen faktiskt innanför Prada Villegruppa, det är det att det, många har varit följt upp på Tacocentret som då är en sån central specialisthälsotjänst på nationalt nivå. Startade med en doktorgrad som skulle se på någon ting och se det i fall till tänder och sån med Prader Willi syndrom, men ändå upp med att finna förekomst av det med reflux som inte var avdäckat och beskrivet tidigare. Har aldrig skett hos många lokala tandläkare runt omkring i Norge. Man måste samla där någon experter, må så många för att kunna uppdaga nya ting och finna ja, uppdaga nya ting eller och se felles, flera fällesträck som kan ge god behandling. Ändra totalt livet för dottern med att hon var där nere egentligen för att se på helt andra ting. Fant ut att hon hade reflux och har fått mediciner för det. Kjempeviktig. Du kan gå vidare. Jag menar då också att och detta här är ju detta ser ju många och det är allerede mycket bra här tänker jag. Men jag tänker att hvis du har nationella experter innanför de olika syndroma som ser många så vill du också att det blir lättare att ha tätt kontakt mellan dig och kompetenscentra och forskningsfältet. Och gärna som jag skriver här vi hjälper delta stillingar för exempel och det är ju flera som ger det det slik idag men kanske det skulle vara ända mer struktur och förutsägbarhet alltså att en plan för detta här är slik att det där är tätta band mellan dessa fält här för det är det avgörande viktigt helt ner i vardagen till min dotter sitt liv som sitter helt ytterst på Sunnmørskysten. Kompetensesenteren samler kunskap og sprer det til pasienter og pårørende, til helsepersonell, til skoler, barnehager, boliger og alt sånt. Men de har jo ikke behandlingsansvar. Og vi ser det konkret i vårt tilfelle. Vi har fått veldig mye god oppfølging av Frambu, og det gjør vi absolutt fortsatt, og det kommer til å gjøre i fremtiden. Men så tett på som vi har vært tidligere, blir det nok vanskelig å være, fordi at det kommer stadig nye diagnosegrupper, nye syndrom, nye tilstander, som gjør at den får et mye større ansvar hele tiden. Og jeg tenker derfor at hvis en da har et litt mer større behandlingsansvar nasjonalt, så vil en lettere kunne hjelpe også innimot kompetansesentra i forhold til det de skal spre videre ut da. Ja, jeg skriver at det har stor pågang med nye syndrom og trenger flere som er tett på de ulike grupperne. Ja, du kan gå videre. Skal vi bare se noe her. Sånn her. Ja, jeg tenker også da, dette her med å ha en nær tilknytning mellom disse miljøene, altså disse her nasjonale ekspertene, kompetansemiljøene, forskningsfeltet, og så tenker jeg at den må ha et tett nettverk innimot de europeiske referansenettverkene og andre fagmiljø utenfor Norges grenser. Norge er jo egentlig en landsby i Europa. Vi ser jo på oss selv som store og viktige i Norge, men oss er jo veldig få. Og vi trenger større kompetansemiljø og også pasientpopulasjoner på en måte for å kunne hente ut god forskning og kunne gi god behandling da. Så jeg tenker at vi er avhengige av å knytte oss til godt til det. Og så er det her skal vi bli hørt og respektert internasjonalt i forhold til det å kunne fremlegge tall og fakta og sånne ting. Så tenker jeg at vi må se, altså da må det være noen som faktisk ser mange. Jeg var på konferanse på Kuba i forhold til Prader Willi syndrom da, i november i fjor, og da satt jeg og tenkte en del på dette her, når du sitter og hører på psykologspesialister, eller leger, eller fysioterapeuter som har møtt flere hundre med Prader Willi syndrom. Det er klart at de har møtt flere ganger enn alle de som bor i Norge til sammen, og det er klart at de ser fellestrekk, de ser forskjeller, de oppdager ting som du ikke gjør når du ser bare noen få. Og nå snakker jeg utifra Prader Willi syndrom-diagnoser, men jeg vet at dere andre, mange av dere andre vil kjenne dere igjen i dette her. Da. Og jeg mener da at dagens modell ikke fungerer godt nok, og at viktig informasjonsutveksling står i fare for å gå tapt. Konkret i forhold til vår diagnose så har vi et fagråd som da hører til foreninger,
men av flinke fagfolk som jobbar innanför Prader Willi området i tillägg till andra ting. Vi har flotte fagfolk på Frambu och en del av disse sitter också i fagrådet. Men så har vi också deltagare som sitter i europeiska referensnätverk som inte har något med fagrådet och Frambu att göra. Och i tillägg så är vi de som faktiskt har ett behandlingsansvar, som faktiskt möter dessa här i en behandlingssammanhang. De är heller inte sånt på någon automatisk måte tillknyttet. Och det tänker jag att det här måste vi pröva få ett lite bättre sammanknyttat system som säkrar att det att viktig kunskap blir samlad för att ha något riktigt och sprida vidare ut. Ja, du kan gå vidare. Så har jag också en annan ting här som jag har önskat mig väldigt. Det står beskrivet en del i kärnstatusskin i förhållande till det här med patientförlöp. Och det tänker jag är väldigt bra. Jag skriver också uppföljningsvägledare för att ofta så kan kanske ett patientförlöp förhandla väldigt mycket om det rent hälsomässiga, alltså i förhållande till sjukhusuppföljning och den slags. Men väldigt många syndrom och tillstånd och Prader Willi syndrom är ett av det har också behov för vägledare till pedagoger, till assistenter, till in i folk till bolig, till värnepleiere. De må ha ett brett, en lite bredare än kanske ett klassiskt patientförlöp. Skulle de bara det att få på plats ett patientförlöp är också kämpe, bara vi kommer dit så är det kämpebra. Men det är löv och drömme idag. Och det jag tänker är att en uppföljningsvägledare och ett patientförlöp vill ge det lättare att följa upp lokalt. Det är allt för många lokalt som inte vet något om hur de olika syndromen ska följas upp. Och det gör att det att oss som pårörande eller patienten själv i enkelte till många tillfällen de är helt avhängiga av att sätta sig in i all den kunskapen själv för att kunna få den hjälp en faktiskt tränger. På disse 23 åren så har datteren min haft flera både som planlagt legebesök och sjukhusuppföljning och sånt och så har hon också haft många sån typ legevaktsbesök. Hon är aktiv dame och önskar att pröva sig på både ett och hit och både cykling och fjällgåing och ski och allt sånt och har haft massa knallfall. En gång på ett sånt type legevaktsbesök där och då hade skadat i hand eller fot, jag huskar inte vad det var, så ringte mannen min efter legebesöket han hade följt då. Då sa han, vet du vad som skedde idag? Och jag tänkte bara, guri, vad är det nu? Jag träffade en läge som före han hämtade och hade varit inne och läst om Prader Willi syndrom. Och det var bara på ett sånt legevaktsbesök, men han tog sig där 2-3 minuter bara googla in, han har på frambussen sina, satt liksom chappt över, vad är det viktigt att tänka på? Det har skett en gång på alla dessa år. Och jag är uändligt glad för han, att han lägen gjorde det, och mannen sa att, och därför han ringde till mig, för det var så uvanligt. Väldigt tacknämlig för det. Men vi tränger lättare tillgänglig kunskap så att det är lätt att finna. Och slik att det är lättare att finna tak i de viktiga tingarna att tänka på det. Och jag tänker då en uppföljningsvägledare eller något sånt kunde vara nyttig. Det är krävande arbete och utarbete, men jag tänker det vill vara resursbesparande på lång sikt. Jag kunde sagt mycket om detta, men jag måste passa klockan. Så gå chappt vidare till nästa följ. Jag börjar närma mig slutet. Detta här är uppsummering. Jag önskar mig tvärfagliga konsultationer på nationalt nivå, eller internationalt nivå för de som tränger det. Tätt kontakt mellan experter, kompetenscenter och forskningsfält. Ända tättare tillknytning mellan dessa miljöer och det europeiska fagmiljöer och uppföljningsvägledare och patientförlöp. Det är uppsummert. Och så nästa slide är snart i mål. Dagens situation är att dottern min nästan aldrig möter en läge eller hälsopersonell som har mött andra patienter med samma syndrom. Och är helt avhängig av att vi föräldrar håller oss uppdaterat. Och det ger inte likvärdig tjänster. För kom med dig som inte kan antingen argumentera själv eller har pårörande som står på. Det är inte grejt. Och det, alla de sjeldne tillsammans är faktiskt en väldigt stor andel av de sjeldne, av de totala patienterna i Norge.
Og når vi ikke samler kunnskap, så blir den faktisk vanskelig å spre. Da kan du gå videre. Og jeg har da trua på at hvis vi endrer strukturen, eller jobber og kanskje forbedrer strukturen, det er kanskje et bedre ord på det vi har i dag, så vil noen få sitte med oversikten og kunnskapen, men den vil spre den til mange andre. Helt tilbake til den historien jeg fortalte innledningsvis med Christian. Han hadde så stor oversikt, både nasjonalt og internasjonalt, og han lett kunne si og gi god oversikt på det, på ganske kort tid til veldig mange, fordi at han hadde oversikt og kunne, og han hadde pondus, for han hadde, dette her hadde han god oversikt på. De med de sjeldne diagnosene får lettere hjelp lokalt, de fungerer bedre, får bedre liv og kan i mye større grad bidra inn i fellesskapet med en mindre belastning på helsevesenet, både fra pasienter, men også fra slitne pårørende. Da den siste sliden. Tusen takk for oppmerksomheten. Jeg raste meg litt igjennom, men disse her foilene må dere bare spre til deg, så hvis det noen som ønsker deg, det helt greit for meg. Og et litt hyggelig bilde av meg og datteren min som hadde en morsom passear her til å avslutte med. Takk for meg. Tusen takk, Berit. Nå får vi dessverre ikke høre applausen like godt i dag som vi pleier på konferansen, men jeg er helt sikker på at folk klapper hjemme. Det var veldig fint å høre viktige innspill om hvordan det er fra pårørende perspektivet, og måtte samle kunnskapen selv, og hvor viktig det er at vi systematiserer det her. Du har helt rett til at i dag er det lov å drømme. Og vi er så heldige i dag at vi både har med dette brukerperspektivet, pasientperspektivet, hvordan det oppleves på kroppen, men vi har også med oss klinikerperspektivet, hvordan det å jobbe med sjeldne fra spesialisthelsetjenesten oppleves. Og derfor så skal vi nå få høre Asbjørg Streit-Pedersen, som er overlege og forsker. Hun er spesialist i medisinsk genetikk og jobber med nyfødtscreening på barne- og ungdomsklinikken på Oslo Universitetssykehus. Det er jo sånn at det første steget før man kan få noen oppfølging og behandling for en sjelden diagnose, er at man må oppdage diagnosen. Og de fleste sjeldne diagnoser er medfødt. Derfor så er det veldig spennende at vi kan få høre fra deg, Asbjørg, om nyfødtscreening. Og da ønsker jeg deg bare velkommen. Vær så god. Tusen takk, og gratulerer med dagen. Det er en sjelden dag, og en sjelden varm soldag i februar. Jeg har nok tatt litt av med fremtidsperspektiver. Skal vi se, kan jeg prøve å dele skjermen selv? Det ser ut som du har fått det, ja. Jeg ser skjermen din. Det er ikke jeg som har gjort det. Nei, ok. Da prøver jeg nå. Nei, vent litt nå. Nei, det er meg. Det er meg. Unnskyld. Skal vi se. Det var jeg som hadde delt den. Ja, nemlig. Kan jeg prøve å dele den, jeg? Ja. Det kan sånn. Du. Og så continue. Sånn. Ser dere meg nå? Ja. Ja, da tror jeg tar den min egen, for da har jeg litt kontroll på slidesene, fordi nå det litt ready for take off. Jeg har vært litt ambisiøs her i forhold til tid og av hva jeg har lyst til å fortelle om. Så det kan være det raser litt forover her. Men takk for muligheten til å komme for å snakke med dere. Og det jeg har fått oppgitt som emne er nyfødtscreening, nye muligheter og utfordringer. Alt baserer seg på en liten bloddråpe fra babyen, og den tas etter 48 timer, altså den andre eller tredje levedøgn. Og det er fordi den tas ikke rett etter fødsel, fordi barnet, for de metaboliske tilstandene, sånn som følging, fenylketonuri, så er det viktig at barnet har fastet litt, sånn at det metabolske, biokjemiske mønstret fremkommer. Så alt baserer seg på en liten bloddråpe, eller et par bloddropper fra babyens fot. Og så prikker vi ut en sånn liten punch, en liten sånn konfetti-punch, og det er den vi bruker til videre analyser. Og for hvert barn vi tester, så puncher vi ut
som standard 6 sånne punch. Og her nyfødtscreeningkortet. Blodprøven kan enten tas ved at man tar bloddroppen rett på papiret, eller en bruker et sånt lite rør, og så skriver man på mors navn og barnets fødselsnummer, for nå har alle barn fått fødselsnummer nesten fra fødsel, så da bruker vi det. Tidligere brukte vi mors fødselsnummer, og så sendes dette med ilbud eller ekspressovernatt til nyfødtscreeningen. Og det haster, for noen av disse tilstandene det viktig at vi får diagnosen så fort som mulig for å kunne sette I gang behandling. Nyfødtscreening på mange måter presisjonsmedisin. Vi finner syke blant friske. Raske og sikre analysesvar viktige. Det en kamp mot klokka, faktisk. Og noen analyser her litt sånn kjapt, trygt og billig. Og det at vi har satt I bruk DNA-analyse gjør at vi har fått færre falske negative og falske positive prøvesvar. Og så det å sette I gang målrettet terapi for symptomer. Det det som hører inn under presisjonsmedisin eller persontilpasset medisin. Derfor kan man bruke det begrepet om nyfødtscreening. Og målet å hindre organskade og tidlig død. Denne tandemmassespektrometrien som kom for noen år siden, den muliggjorde rask biokemisk analyse og revolusjonerte nyfødtscreeningen. Nå det sånn at vi har tatt I bruk DNA-analyser I tillegg. Og så det sånn at genetisk analyse kan også identifisere tilstander som ikke har biokemiske biomarkører. Det kommer flere sykdommer som blir kjent, nye behandlbare sykdommer og nye behandlinger for sykdommer vi har kjent fra før kommer nå, så vi må rigge oss og utvide screeningen, tenker jeg. Dere så kanskje dette innslaget for noen to-tre år tilbake. Det var et barn som ble fanget opp I et pilotprosjekt vi hadde I forhold til medfødt alvorlig immunsvikt. Og så ble han transplantert I tide og reddet fordi han var med I dette prøveprosjektet. Og vi satte I gang med nasjonal nyfødtscreening for immunsvikt fra 1. januar 2018 som den første screeningen I Europa. Så derfor vil jeg si litt om hvordan vi gjør dette, fordi det skal si det litt sånn praktisk dette her. Vi tar da en punch, vi tester en sånn markør, faktisk en DNA-markør for immunsvikt, og hvis den lav, verdien lav, så gjør vi det om igjen, og hvis den fortsatt lav, så gjør vi gentest så fort vi kan, og så melder vi ut svaret. Hvis verdien veldig, veldig, veldig lav, så melder vi ut med en gang før vi har gensvaret, for det tar 2-3 arbeidsdager å få svar på den gentesten, men det faktisk ganske fort I forhold til sånn 2-3 måneder på som det var før når man gjorde exomsekvensering. Og vi melder ikke ut bære, bare ut de som vi tenker syke. Her resultatet, og det litt sånn busy tabell, men det fort å vise dere at vi har I pilotprosjektet så fant vi 3 med SCID. 2 ble transportert, veldig kutt. Siden har vi funnet 6 og 3 veldig kutt transportert. Og så I siste så har vi funnet, nå I fjor så fant vi 2 med SCID og 1 ble transportert, veldig kutt. Skal vi se. En ting som jeg viser dette at vi gjør det så raskt, dette med genpanelsvaret. Og at vi raske og bekrefter gjør også at vi kan melde ut fort at barnet har sykdommen. Og for disse med alvorlig immunsvikt så har det faktisk hatt en ekstra gevinst ved at vi har kunnet, tror vi, reddet dem fra å utvikle cytomegalovirusinfeksjon. Fordi hvis du har komplett immunsvikt, så har du ikke beskyttelse mot infeksjoner, sånn som virusinfeksjoner. Og faktisk også en del av de som screenet internasjonalt har dette som et problem, at hvis du får CMV-infeksjon før transplantasjonen, så forkludrer det behandlingen og kan være farlig for barnet. Og vi har da sett at jo fortere vi kommer til, jo mindre sjans det for at de utvikler CMV. Og kan da liksom si at ved å være så raske som vi med våre analyser, så kan vi forbedre hele prognosen for denne tilstanden. Dagens nyfødtscreeningsprogram I Norge
Da screener vi for 7 organiske acidurier, 9 fettsyre-oxidasjonsdefekter, 4 defekter I omsetning av aminosyrer, 2 endokrinologiske sykdommer, og så 2 andre tilstander, deriblant cystisk fibrose og alvorlig immunsvikt som jeg har snakket om nå. Men finnes det flere sykdommer vi burde screene for? Vi har fra 2012 utvidet fra 2 til 23 sykdommer. 2018 utvidet da med SCID og en til 25 sykdommer. Og det skjer en rask teknologisk utvikling, og I andre land, spesielt I USA, så har de flere på lista av tilstander som de screener for. Nyfødtscreeningen lokalisert ved OUS, og vi screener bare disse 25 sykdommer, og det basert på en forskrift om genetisk masseundersøkelse av nyfødte. Nyfødtscreeningen også med I ERN, MetaBERN, altså det metabolske nettverket, og vi deltar da I samarbeid om sjeldne diagnoser og retningslinjer for pasientbehandling I Europa. Vi har mer enn 7000 sjeldne sykdommer, og 80% av de genetiske, og stadig flere tilstander oppdages. Halvparten barn, og vi har behandling for ikke så mange av tilstandene, men mer og mer ser vi at dette kommer, og vi må rigge oss. Jeg vil gjerne fortelle dere om, jeg viser bildet om min, hva blir det, min fetters datter. Som har en alvorlig sykdom som vi håper å komme I gang med screening for ganske snart. Hun har spinal muskelatrofi. Og ved spinal muskelatrofi, som skyldes tap av motoneuroner I ryggmargen, så det viktig å komme til med veldig tidlig behandling for å unngå nevrontap. Og det to typer av de alvorligste, SMA type 1, SMA type 2, og det litt sånn avhengig om de har noe backup på et søstergen til SMN1, som det genet som defekt. Hvis de har litt backup der, så har de type 1 eller type 2 eller andre noe mildere former for SMA. Forekomsten en på 8000. Det kommet en banebrytende behandling som tilgjengelig nå for små barn, Spinraza, som dere kjenner til, og så kommer det nå Evrysdi, som kan tas peroralt. Og så det kommet Zolgensma genterapi, engangsbehandling, som ikke blitt tilgjengelig I Norge enda. Men rask tilgang til behandling hindrer tap av nevroner, og nyfødtscreening, som egner seg for nyfødtscreening. Helsedirektoratet har nå I februar gitt beskjed om at de anbefaler å SMA-screene nyfødte. Og det en veldig hyggelig ting. Men vi ikke helt I mål enda. For når man skal endre nyfødtscreeningsprogrammet, så dette en prosess. Nyfødtscreeningen med referansegruppe skal da sende en søknad til helsedirektoratet. Og I den søknaden skal man vise til at man oppfyller disse kriteriene for nyfødtscreening, og også skrive hvordan man tenkt å gjøre analysen og kvaliteten på det man har tenkt og planlagt å gjøre. Helsedirektoratet sender dette da videre til eventuelt en ny kunnskapsoppsummering ved FHI, hvis det nødvendig, og også søker råd hos regionale helseforetakene. Og så gir de tilbakemelding I forhold til det de blitt bedt om fra helsedirektoratet, og så sender helsedirektoratet det videre til helse- og omsorgsdepartementet, som eventuelt kan gjøre en forskriftsendring. Forslag om forskriftsendring sendes på høring, og så får de det tilbake. Og så det snakk om at HOD kan da bestemme, eller at dette forskriften endres, og videre gir helsedirektoratet beskjed til oss på screeningen om at vi kan sette I gang. Tidslinjen for implementering av screeningtilstander har vært litt treg I starten, men nå vi I gang. Fra utvidelsen fra PKU, som vi holdt på med å screene fra siden 1970-tallet, til 2012, da vi fikk utvidet med 23 sykdommer, det var en liten prosess. Men nå har vi fått da SCID på gang, og vi har muligheten for å få nå snart SMA. Men vi kan ikke bare hvert tredje år føye til en ny sykdom. Da vil det gå mange, mange, mange år før vi har alle de sykdomsfasiske screeningene som vi ønsker oss.
skal bare vise kjapt et litt busy slide om Asbjørn Følling. Det fordi at han norsk, og hans forskning på PKU, fenylketoneri, la grunnlaget for nyfødtscreening. Og skal vi se. Det vi gjør når vi skal screene for SMA, da gjør vi det samme som vi gjør på SKID-screening. Derfor tok jeg litt med om det. For da kan vi mixe de to, eller kjøre de to testene sammen. Da tar vi en liten sånn punch fra dette prøvekortet, og så måler vi om en liten bit av borte på SMA-genet. Og hvis det det, så gjør vi en ekstra test for å sjekke hvilke, om dette søstergenet, og hvor mye av det kompensert for SMN1-delisjonen. Og så gir vi ut svaret hvis vi finner det. Men det, så har vi også da en norsk variant som gjør at vi må teste den før vi kan være sikre på at barnet ikke har SMA. Og da, dette også litt sånn busy, ja. Men da dette planen for hvordan vi skal gjøre det. Vi tester da SMN1-genet, og finner vi at biten borte på begge genstrengene arvet både fra mor og far, så gjør vi sånn søstergen SMN2 kopitalsanalyse, og hvis det fire lunder, så varsler vi det ut som en SMA. Hvis vi bare finner at barnet bærer for denne delisjonen, så tester vi den norske varianten. Og så gjør vi denne kopitalsanalysen hvis vi også finner den norske varianten, og så varsler vi hvis vi finner det. Her screening-kriteriene som Helserådet har utformet, og Helse- og omsorgsdepartementet har gitt sin støtte til. Dette de screening-kriteriene vi må oppfylle for at vi skal utvide screeningen med en ny tilstand. De følger av noen gamle screening-kriterier fra Wilson og Jungner i 1968. De holder seg faktisk godt fortsatt. Og oppsummert kan man si, også fra Wilson og Jungner, at det handler om at alt tilstand skal være alvorlig. Det skal finnes en effektiv behandling. Og man kan komme til med behandling, jo bedre det. Og så skal testene vi gjør være gode. Noe av disse kriteriene utfordres når det nå kommer effektive behandlinger for det vi kaller noe mildere sykdommer. Og så det også store variasjoner i Europa med hva som screenes hvor. Her en oversikt som nylig har fått tilsendt, som viser at det store variasjoner i Europa. Og det et problem. Så blir man født i ett land, så blir man screent for en ting, og så blir man født i et annet land i Europa, så blir man screent for noe annet. Sånn burde det ikke være. Men sånn det. Det har vært initiativer for å prøve å harmonisere dette, og et nytt initiativ nå noe som heter Screen for Rare. Eurodis har også laget noen nøkkelprinsipper for nyfødtscreening nå nylig og publisert nå i januar for å sikre muliggjøre harmonisering i Europa. Og kriteriene, da skal jeg ikke lese opp alt sammen her heller, men de ganske like for det som Helsedirektoratet og Wilson og WHO-kriteriene også hadde. Det bare en liten forskjell, og det vil jeg gjerne vise dere. Og det dette med actionable. Fordi actionable defineres her av Eurodis som tidlig intervensjon, der man får helsegevinst for nyfødte. Men i tillegg så det lagt til to punkter til, og det det å forkorte den diagnostiske odyssé, og dette med at foreldrene kan i neste svangerskap få hjelp, eventuelt gentesting. Og der jeg litt i tvil, altså, fordi at dette vanskelig for oss på screeningen å forholde seg til, og kanskje går utover noe av den intensjonen man har med nyfødtscreening. Og noe av grunnen at nyfødtscreening ikke helt det samme som diagnostikk av syke. Og vi kan ikke kompensere for all diagnostikk av syke. Der må de som driver med det bli kanskje skjerpe seg og bli bedre til å
til å få stilt diagnosene, men nyfødtskrinen kan ikke ta opp i seg alt og predikere sykdom som kanskje ikke kommer til uttrykk. Det blir vanskelig. Og også fordi samtykkesituasjonen når mor blir spurt om hun vil at barnet skal testes, den er litt annerledes enn det som burde vært ideelt da. Man spør da 2 dager etter fødsel, vil du at barnet skal ha en test med for alvorlig sykdom? Også sykdom som ikke finnes behandling for. Og det er da et informert samtykke til analyse, og ikke et skriftlig samtykke. Og vi er litt opptatt av dette å bevare tilliten til screeningen, og nå, akkurat nå er den så godt som 100%. Alle sier ja til at barnet sitt skal bli testet, men hvis vi går utover og begynner å teste for ting vi ikke kan gjøre noe med, så kan det bli litt problematisk, tenker jeg da. Men jeg skjønner hvor man har fått ideen fra, for her er det et prosjekt som heter Screen Plus i New York, hvor de har fått midler til å kunne teste for flere sykdommer, og noen av de har ikke effektiv behandling i dag. Veldig busy slide, men jeg skal fort guide dere. De som er utøvet, det er det vi screener for i dag. Og det vi har begynt å screene for 2 år siden var SCID, og nå blir det sannsynligvis SMA også. Og så de rødmerkede her er de som jeg tenker kan bli de nær fremtidige screeningtilstandene vi burde screene for. Etter vurdering selvfølgelig. Og noe av grunnen er at dette er det arsenalet vi har av analyseutstyr i dag. Og mye av dette kan vi bruke til å analysere de andre tilstandene også. Ja. Bare bryte inn og si at du har brukt opp tiden din snart. Ja, men vet du, da skal jeg tror jeg skal gå litt ut, og så skal jeg ta en kort avslutning, ja. Er det greit? Hvis jeg er ferdig med tiden? Kjempefint. Ja, skal vi se. Da tror jeg skal hoppe litt ned her. Litt, da. Skal vi se her. Der. Så jeg må huske hvor jeg er. Der. Her, ja. Her skal jeg ta. Jeg må bare ta 2 minutter til, så er jeg ferdig. Skal vi se. Det er litt vanskelig å få styring på skjermen. Sånn. Mange spør meg om vi kan gå rett på genetiske analyser og bare gjøre genanalyse på nyfødtkortet, og så bare bli kvitt, gjøre alt der. Så enkelt er det ikke. Fordi man lurer på om man kan liksom erstatte alle de testene vi gjør for biomarkører med genetisk testing. Men det beste er både disse apparaturen, biokjemiske analysene og sekvensering sammen. Det er det som gjør nyfødtscreeningen sikker på at når vi melder ut at det er et barn som har sykdom. Og noe av grunnen er at det finnes så mange varianter av usikker klinisk signifikans som roter det til for oss. Og vi ønsker ikke å ha det sånn at når man får et baby, så får man liksom hele genomkartet, og så er det helt usikkert om barnet. Noe får man beskjed om sykdommer som er alvorlige og man ikke kan gjøre noe med, eller ting som kan skje i voksen alder. Det er, tenker jeg, ikke sånn som nyfødtscreeningen burde arbeide mot per i dag. Og det siste jeg skal vise dere er at hun, Jennifer Puck, som også har sett at man kan gjøre helgenomsekvensering og eksomsekvensering basert på nyfødtkortet, har testet ut dette med om eleksomsekvensering kan erstatte denne MS-en eller denne massespektrometrien, og det kan den ikke. Men denne ene sekvenseringen egnet som en andre test. Så svaret er faktisk nei. Nå er det et lite unntak, og det er noen enkeltsykdommer som ikke har biomarkører, og da må man kanskje bruke genetiske analyser. Og noen av de har en hyppig forekommende genvariant, og da kan man teste den.
akkurat sånn som ved SMA. Så til konklusjon, nyfødtscreeningen, det mulighet for å utvikle nyfødtscreen for flere tilstander. Vi kan finne flere. Søknadsprosessen kjenner vi til. Men jeg tenker at tilgang til ny effektiv behandling kan bli en utfordring I Norge. For vi må ha en effektiv behandling tilgjengelig for at vi kan starte å screene. Så not yet too late, og skal vi takke hele screening-teamet på nyfødtscreeningen. Så alle vi med på å bidra til at dette blir en god tjeneste. Og tusen takk for meg. Takk for det, Asbjørg. Jeg skjønner at du har mye mer du kunne ha sagt, og da håper jeg du får muligheten til å si mer til slutt I dag, når vi har litt tid til diskusjon. Og dere som har spørsmål til Asbjørg, må gjerne stille dem I chatten. Vi har 10 minutter igjen til en innledning til før vi skal ha en pause. Så da vet dere det, at dere får en liten pause snart. Men først skal vi høre fra Ellen Damhaug-Skil. Nå det sånn at nye metoder, som sikkert mange av dere kjenner til, under evaluering. Det skal vi få høre mer om. For de som ikke kjenner nye metoder, så kanskje Ellen sier litt mer enn meg om hva det Men Ellen daglig leder I Norsk forening for cystisk fibrose. Hun FFO sin representant I referansegruppen til evalueringen av nye metoder. Så Ellen representerer jo der de av oss som har sjeldne diagnoser. Og nå skal hun da fortelle om den rollen og hvordan hun kan fremme våre interesser. Håper dere følger godt med og stille spørsmål til Ellen også I chatten. Vær så god, Ellen. Takk skal du ha, gratulerer med dagen, og takk til programkomiteen som spurte om jeg kunne ta en kort innføring I hva dette med evaluering av nye metoder Ser alle presentasjonen min nå? Jeg regner med det. Jeg ser presentasjonen, men ikke I sånn fullscreen. Nei. Kanskje trykker på den vise presentasjonen nede I hjørnet der? Ja, prøver. Ikke, det ingen endring? Ikke, der, eller? Der, nå ser jeg. Supert. Jeg representerer da FFO I denne evalueringsgruppen, referansegruppen, og daglig leder I cystisk fibrose-foreningen, og kan jo bare underskrive på det som Stray Pedersen nevnte om nyfødtscreening, hvor viktig det Som dere kanskje så på listen, så cystisk fibrose en av de 25 sykdommene som det blir screenet for. Men... Spørsmålet jeg fikk fra dere var evaluering av nye metoder, har sjeldne diagnoser en plass? Og da kan jeg bare si ja, så da jeg ferdig. Det var et ja-nei-spørsmål. Nei, fra spøk til alvor. Jeg skal ta en liten innledning først. Nye metoder jo, som de fleste sikkert vet, et beslutningssystem for innfasing og utfasing av behandlingsmetoder. Det vil si at alle nye medisiner eller behandlingsmåter må gjennom en prosess hvor det forskjellige faser som skal beslutte om dette skal være aktuelt I Norge eller ikke. Det har vært mye kritikk til det som kalles da for nye metoder og den prosessen. Derfor bestilte Helse- og omsorgsdepartementet en analyse av den pågående prosessen. Det det Proba samfunnsanalyse som fikk oppdraget, og deres klare bestilling til Proba samfunnsanalyse var dagens organisering og saksbehandlingsprosesser I systemet hensiktsmessig utformet og egnet til å oppnå de fastsatte målene? Og systemet rustet til å møte fremtidens medisinsteknologiske utvikling, herunder utvikling av persontilpasset medisin? Det det begrensede området som Proba da skulle analysere. Og hvem så involvert? Jo, det jo da, som dere ser på høyre side, prosjektteamet Proba. I tillegg så ønsket de å opprette en referansegruppe, og der vi da 14 personer som representerer hver vår organisasjoner. Og noen har da problematisert sammensetningen litt, at det bare to brukerorganisasjoner, Kreftforeningen og FFO, som da representerer 84 organisasjoner. Resten eller I hvert fall 9 av de, såkalte systemforsvarere. Dagens Medisin hadde jo et intervju med både Ingrid Stensvold Ross, som generalsekretær I Kreftforeningen, og meg om dette. Jeg ser ikke på det som et stort problem, så lenge vi
får frem synspunktene fra pasientorganisasjonene. I tillegg så det da et uavhengig rådgivergruppe som nedsatt. Det fagpersoner som samfunnsøkonomer, jurister, mediciner og så videre, som hele tiden skal kontrollere det som blir gjort. Nettopp med tanke på at det ikke skal være noe forhold mellom systemforsvarere og brukerne. Hvis vi ser på litt konkretisering av oppdraget, så den referansegruppen som jeg da sitter i på vegne av FFO, vi skal gi innspill på designet på evalueringen, altså hvordan det rigget, hvordan det satt opp, hvordan datainnsamling og datagrunnlaget blir innhentet og brukt, og også være med på å vurdere foreløpig funn og resultater. Det også Proba har sagt ganske klart ifra, de trenger også en informasjonskanal ut til de fagmiljøene og de interessentsgruppene som representert i den gruppen. Det som viktig å få med seg, det at denne analysen, dette oppdraget, ikke skal vurdere om målen nådd. Det kun innholdet og prosesser i seg selv som skal vurderes. Vi i referansegruppen har presisert en del ting, og spesielt for denne gruppen her og denne sjeldendagens aktualitet, det vi har spilt inn at den må involvere sjeldne diagnoser. Og det viktig å få frem de ulike stemmene i enkeltsaker. Pasientgruppene må bli hørt på en god måte, og det jo vi to brukerorganisasjonene som har hovedansvaret for. Og brukermedvirkning må komme tydelig frem og bør tas med som et evalueringstema. Det som gjort, det å satt opp tre møter med referansegruppen og samfunnsanalyse, Proba samfunnsanalyse. Det kanskje litt i snærleste laget. Vi har hatt ett hvor det var litt innledende. Men så vi har bedt om fire møter, og vi ønsker også i referansegruppen å ha fullt innsyn i hele prosessen. Det lå ikke som en presisering i første runde, men det har vi bedt om å få. Vi vil være med i hele prosessen, i hvert fall få innsyn. Så status per i dag, det at vi har problematisert sammensetningen. Spesielt fordi at noen mener at de som sitter i den uavhengige rådgivergruppen kan ha noen habilitets-issues, at de kan være personlig engasjert i noen av sakene. Det noe gjort, og kommet til at de har ingen utfordringer der. Det var altså den uavhengige rådgivergruppen som sitter med medisinere, fagpersoner generelt. Og så sa vi at vi må ha fullt innsyn, som jeg nevnte i stad. Det som må være full transparens og objektivitet for at gruppa skal få gjennomføre evalueringsarbeidet. Og vi har meldt inn enkeltsaker. Og som jeg har presisert, viktigheten av å lykkes i denne evalueringen, det at vi har et felles mål. Vi snakker sammen. Det stor åpenhet. Ingen må gå i forsvarsposisjon, sånn som noen litt engstelige for, at disse som kommer fra de forskjellige helseforetakene og fra legemiddelverket og så videre, kanskje mer opptatt av å forsvare prosessen enn å gå inn med objektivt syn på det. Og at vi må se på fremtidsscenario. Hva tenker vi? Hvordan vil det være om 5-10 år? Og det som også blitt båret inn, og ikke bare av Kreftforeningen eller FFO, altså ved meg, det at det stor bevissthet i hele gruppa at nye metoder som den i dag ikke tilpasset vurdering innenfor sjeldne diagnoser. Derfor så blir også sjeldne diagnoser ivaretatt av flere i prosjektet. Det veldig god dialog mellom Stenstadvold, generalsekretæren i Kreftforeningen og meg, og vi har hyppige samtaler. Og FFO har levert konkrete innspill til prosessen, blant annet at dagens nye metoder ikke rigget for sjeldne sykdommer. Metodene virker lite egnet til å belyse sjeldne diagnoser. Og en liten ankerpunkt som vi har sagt, at man ikke må blande sammen persontilpasset medisin og medikamenter utviklet til sjeldne. Så har vi også sagt noe om at har nye metoder oppfylt hensikten og forutsetningene i prioriteringsmeldingen. Dette konkrete innspill vi har hatt i prosessen,
Ja, vi har også hatt en del andre, men det som aktuelt nå I denne sammenhengen med sjeldne diagnoser. Fremover så håper vi på gode diskusjoner I prosjektet for å få frem en metode som sikrer dagens og fremtidens krav. Det blir jo flere og flere sjeldne diagnoser, så det viktig at det går fra ord til handling. Og jeg har et personlig ønske, og det en litt større involvering fra FFOs medlemmer, sånn at jeg kan ha en sparringsgruppe, så jeg kan komme med innspill og tilbakemeldinger som jeg kan ta med inn I prosjektet. Det også spilt inn til FFO, så nå nevner jeg det også her. Så hvis det noen som vil ta en prat, så det veldig velkommen fra min side. Så det jeg begynte med, ja, sjeldne diagnoser har så absolutt en plass I evalueringen så langt, Og det noen som har noen spørsmål, så tar du det I chatten etterpå. Og da tenker jeg at jeg takker for meg. Og presentasjonen min blir vel delt, tenker jeg. Tusen takk for det, Ellen. Som du sier, så det bare å sende inn spørsmål I chatten, men dere får også denne presentasjonen med e-postadressen, hvis dere vil da ha kontakt med Ellen etter I dag. Det kjempefint. Da passer det ganske nøyaktig for oss å ta en pause på 10 minutter. Vi trengte å starte igjen 3:15. Da kan dere få 10 minutter til 15:16 da. Det viktig at dere ikke logger ut av møtet, bare bli I Zoom, for da hører dere når jeg begynner å snakke igjen når vi skal starte opp. Da vi klare for å starte igjen etter pause. Håper alle har fått strekt seg litt og kanskje fått titte ut til sola. Vi veldig glad for at dere har valgt å være sammen med oss I dag og ikke gå ut på ski eller tur akkurat I dag. Sånn det når sjeldendagen faller på en søndag. Vi skal få høre 4 innledninger til før vi kommer til da, spørsmål og diskusjon om sjeldendagen. Først ut Lillian Elvestad, som generalsekretær I FFO. Og hun en av flere I FFO som har fulgt prosessen med å gi innspill til helsedirektoratet når de jobbet med utkastet til strategi. Lillian har også skrevet en kronikk om dette I Dagens Medisin, som på trykk 11. februar. Og vi skal nå få høre en kort oppsummering av det som de viktigste punktene FFO har gitt innspill på om til strategien. Og vi har selvfølgelig tenkt masse rundt dette, så dere får benytte anledningen til også å stille spørsmål om andre tema litt senere I dag. Men Lillian, du skal få lov å oppsummere noen viktige punkter på 10 minutter. Takk for det. Hører dere meg godt? Ja. Det flott, ja. Takk, takk for det, og først og fremst gratulerer med dagen til alle. Det flott vær, men vi regner med at det lyser ettermiddager, sånn at folk kan komme seg litt ut etterpå, kanskje. Men, ja, de fleste av dere har vel fått med dere at onsdag denne uken så mottok Ingunn Vestreim og Rebecca Skartveit sin velfortjente Black Pearl Award for sitt frivillige arbeid for OI spesielt, men også for sjeldenfeltet generelt. Og på God morgen Norge på torsdag så fortalte de om sitt arbeid og hva de opptatt av. Og Rebecca hun oppsummerte utfordringsbildet veldig lyst å gjenta det her. Å ikke finne nok kunnskap om diagnosen vår. Være frustrert av å ikke bli møtt med svar når vi oppsøker legen eller helsetjenesten, men heller spørsmål. Og ikke å få tilgang til behandlinger noe vi har til felles med en stor gruppe som har sjeldne diagnoser. Og det dette vårt arbeid dreier seg om. Det dette den kommende sjeldenstrategien også må løse. Det vil kreve ambisjoner og faktisk prioriteringsvilje. For det handler om å se helheten både I helsetjenesten, men kanskje det aller, aller viktigste å se hele mennesket. Ikke bare den konkrete diagnosen. For vi som opptatt av helsetjenestene generelt og mulighetene for sjeldenfeltet spesielt, så står vi nå I en svært spennende og viktig tid, og det noe også de tidligere innleggene har snakket om. Mulighetene for å finne nye og bedre behandlinger høyst reelle.
Teknologi kan sette oss i stand til å sy sammen tjenester og samarbeid på tvers av foretak, regioner, land og kontinent. Og mulighetene for å finne og dele kunnskap nesten ubegrenset. Spørsmålet om vi evner å gripe de og sikre at alle får ta del. Nye legemidler og behandlingsmetoder utvikles stadig. Noen kan kurere, andre kan stanse sykdomsutvikling eller lindre symptomer for et bedre og lengre liv. Men nåløyet for å få tilgang til behandlingen blir stadig trangere. Avstanden mellom myndighetens betalingsvillighet og skyhøye priser blir for stor. Og vi frykter at den stadig blir større. Alt for ofte så avslås ny behandling, ikke fordi at behandlingen ikke har effekt, men fordi den for dyr. Men samtidig skal selvstendige og fullverdige liv leves. Diagnosen kanskje sjelden, men behovene de samme for alle. Oppvekst, skole, utdanning, arbeid, fritid og familieliv. Og en helsetjeneste som både kan gi svar og bidra til at sykdommen ikke setter unødige begrensninger for alt annet. Så hvilke muligheter finnes og i hvor stor grad kan vi kan gripe de avhenger av flere faktorer. Men først og fremst så kreves det politisk vilje til å se mulighetene og til å velge å prioritere. Når vi venter på viktige politiske prosesser, nye metoder under evaluering og sjeldenstrategien rett rundt hjørnet. Som det har vært sagt, FFO har vært aktive med å bidra med både erfaringer, innspill og synspunkter. Hvorvidt vi blir hørt, det vet vi jo ikke. I slike prosesser så jo ikke nødvendigvis brukerrepresentantene kanskje i flertall. Da prioriteringskriteriene ble etablert i 2016, ble ikke sjeldenhet definert som et selvstendig kriterie. For logikken var at man ikke skulle fått prioritet fordi man var sjelden, men vurderes ut fra alvorlighet, nytte og ressurs som alle andre. Og i et likestillingsperspektiv så kan jo det ha en viss logikk. Men nå, 5 år etter, det betimelig å spørre om det har vært et riktig valg. Sikre kriteriene, eller heller kanskje systemet, en reell likestilling? Resultatet at sjeldne taper i kampen om ressurser nettopp fordi de sjeldne? Ikke av mangel på bevisst nedprioritering, men av systemets bruk av kriteriene og metodene som brukes for vurdering. Og ikke minst, har legemiddelindustrien et tilstrekkelig magamål når de skal sette sine priser? Når en sjelden sykdom står foran en ny og kanskje en eneste mulige behandling, så blir prisen ofte svært, svært høy. Og vi vet at det ikke alltid prisen settes med utgangspunkt bare i produsentens utviklingskostnad og antall potensielle brukere. Men nok om det. Nå venter vi først og fremst på den første norske sjeldenstrategien. Og ja, vi har forventninger. FFO, Unge funksjonshemmede og Kreftforeningen har alle gitt innspill til arbeidet som ledet fram til utkastet som Helsedirektoratet har laget og oversendt HOD. Men dessverre så var vi nok ikke spesielt entusiastiske over det resultatet. For å si det slik, utkastet fremstår mer som en rapport enn som et tydelig oppspill til strategisk vilje og nytenkning slik vi ser det. Så derfor så gjennomførte vi et eget møte med Helse- og omsorgsdepartementet for å sikre at våre synspunkter kom tydelig frem, og de har også fått skriftlig innspill i etterkant. Og som Anette sa, så har vi også synliggjort ønsker og forventninger gjennom en kronikk i Dagens Medisin. Så, hva er viktig for personer med sjeldne sykdommer? Hva våre ønsker, og hva våre forventninger? For det første, en strategi må ha ambisjoner om å skape endring. Vi trenger ingen virkelighetsbeskrivelse. For pasientene behovet dette, raskere diagnostikk, økt kunnskap og kompetanse, særlig hos fastlegene og hos alle de som møter pasientene i det daglige. Tilgang til ny behandling når den finnes, og helhetlig og tverrfaglig oppfølging. De fleste med sjeldne sykdommer skal leve med sykdommen hele livet, og derfor så må behandling og oppfølging også ta inn over seg forhold til skole, arbeid, fritidsaktiviteter og så videre. Alvorlig og langvarig sykdom preger hele livet, og det preger hele mennesket, også psyken. Og vi i FFO mener det svært viktig å også sette søkelys på sammenhengen mellom somatikk og psykisk helse. Dette særlig viktig for sjeldenpasientene, da usikkerhet og mangel på svar ofte kommer på toppen av selve sykdommen. Jeg skal dele noen av de andre punktene vi også har meldt inn.
FFO mener at det behov for nasjonale nettverk. Vi frykter at fagmiljøene ikke store nok til å kunne danne regionale nettverk, og vi ber derfor om at nettverkstanken utredes videre. FFO mener at det bør etableres en koordineringsfunksjon for norsk medlemskap i ERN, altså europeiske referansenettverkene, og nasjonale nettverk som sikrer kontakt og informasjonsflyt mellom de enkelte ERN-medlemmene og andre behandlingsinstitusjoner. Definisjonen av sjeldne er endret, og det er mye som sikkert kan sies og menes om det. Men uansett, vi vet lite om hva behovene til sjeldne er, særlig da med tanke på de nye sjeldne. Og derfor så mener vi bestemt at en behovskartlegging er helt nødvendig. Vi mener også at strategien må adressere problemstillinger som omhandler de nasjonale prioriteringskriteriene og anvendelsen av disse, slik jeg også snakket om innledningsvis, og i forhold til det arbeidet som Ellen orienterte om. FFO etterlyser også et sjeldent register som basert på forskriftshjemmel med reservasjonsrett, og vi mener at det bør være et eget tiltak i strategien. Vi mener at det hensiktsmessig å ta i bruk ORFA-koder, slik NKSD også har anbefalt. ORFA-koder bør implementeres i alle journaler og helsesystemer av betydning, for at vi skal kunne finne og følge de sjeldne i systemene. Norske registre må dessuten kunne utlevere data til europeiske sjeldenregistre, og for å få til dette så må det både juridiske og tekniske barrierer som må løses. Christian Emil Kristoffersen, direktør ved Frambu, løftet tydelig fram sine forventninger til strategier i Dagens Medisin nå på fredag. Christian gjør en vurdering om utkastet svarer til våre forventninger med hensyn til god tverrfaglig oppfølging gjennom hele livet. Hans vurdering er at strategiutkastet ikke peker på noen gode løsninger, og behovet for å stå på skuldrene til det arbeidet som gjøres andre steder i Europa er et forslag. Og ja, det er noe vi i FO absolutt vil kunne stille oss bak. Så for å si det slik, på sjeldenfeltet er det som oftest slik at brukersiden og fagmiljøene gjennomgående ser de samme behovene. Ønsket om endring er ofte identiske, og på dette feltet er forventninger med hensyn til ambisjoner også de samme. Så i den grad det skal være noe tvil, så står det ikke på faglig uenighet om behovene, men kanskje mer eller bare om politisk vilje. Så dersom noen av dere ser Bent Høie, så si til han at på dette feltet har han bare alt og alle å vinne. Vi vet at både embedsverk og politisk ledelse i hod har et stort hjerte for sjeldenfeltet, og nå forventer vi at strategien gjør det hjertet synlig. Takk for meg. Tusen takk for det, Lilian. Neste vi skal få en innledning fra, også knyttet opp mot sjeldenstrategien, er fra Gunnar Hauge. Han er overlege på avdeling på medisinsk genetikk på Haukeland universitetssykehus. Og Gunnar har vært med i skrivegruppa for sjeldenstrategien i det arbeidet som helsedirektoratet gjorde. Vi vet at han har hatt mange gode innspill, og at ikke alle innspillene hans har kommet med i utkastet. Og da kan han få lov til å fortelle mer nå om det han synes er viktig. Så Gunnar, vær så god. Tusen takk. Kan dere høre meg? Og gratulerer med dagen, alle sammen. Da skal jeg prøve å dele skjermen min, og så skal jeg se hvordan det går. Skal vi se. No. Kanskje det ikke går, hvis ikke så skal jeg prøve den der i stedet for. Hvis ikke så kan jeg dele den. Jeg må laste ned en sånn spesielt sånn deleverktøy, men da kan du, hvis du tar og deler du, så kan jeg snakke ut fra de slidene der, så det går fint. Gå tilbake igjen til Zoom-en. Ta vekk den. Cancel. Ta vekk den der, sånn. Ja, jeg skal snakke litt grann om presisjonsmedisin, som er det jeg er altså medisinsk genetiker, og jeg driver mye med syndromdiagnostikk og sjeldendiagnostikk. Og vi kaller gjerne dette her nå for presisjonsmedisin. Persontilpasset medisin har man jo drevet med i alle år. Presisjonsmedisin er et bedre ord for dette her, for det vi gjør egentlig, det er å finne sykdomsårsaker og så prøve å finne en behandling basert på årsak.
Vi sitter også for øvrig i dette arbeidsutvalget som skal se på nye metoder for hvordan det skal tilpasses da presisjonsmedisin. Og som dere ser så har jeg mange verv. Jeg sitter både på medisinsk genetikk og jobber med kreftgenomikk og jobber i den europeiske genetikkforening og jeg også på universitetet. Nå kan du ta neste bilde. Så hva egentlig presisjonsmedisin? Det altså at vi bruker veldig presise verktøy for å stille en årsaksdiagnose, og det stort sett snakk om genetiske verktøy, litt sånn som det som Asbjørg nevnte. Men det kan også dreie seg om avansert billeddiagnostikk, dette her neste. Så det har vært tre utredninger av bruk av persontilpasset medisin i Norge. Den første var det helseforetakene som foretok i 2014, og så har helsedirektoratet fulgt opp i 2017, og så var det en arbeidsgruppe som så hvordan dette skulle implementeres i helsevesenet, som leverte rapporten i 2018. Og da alle disse tre rapportene har pekt på at det tre felt som dette spesielt nyttig for, og det mest interessante her for dere jo disse monogene sykdommene, som altså skyldes feil i ett gen. Og det noe som ganske vanlig. Det forekommer altså en monogen sykdom hos 5-6% av befolkningen, og dette altså sjeldengruppen. Og det tusenvis av tilstander, minst 7000 som Asperger, det stemmer nok. Og på grunn av denne nye tekniske revolusjon som sekvenseringsteknologien har tillatt, så kan vi i dag stille en diagnose hos en 10-60% av denne gruppen, og hvis man ser på sjelden gruppen, så snakker vi om en kanskje en 30-40-50% omtrent som kan få en årsaksdiagnose. Grunnen til at noen kommer så lav som 10% er at en del av disse her veldig vanskelig å oppdage hos fortsatt fra genetisk ståsted. Så har det også stor betydning for kreft, jeg skal ikke si noe om det i dag, og for infeksjonssykdommer. Hurtig og komplett diagnostikk og smittesporing som vi alle opptatt av i dag. Det også mye takket være denne revolusjonen. Neste. Så litt om arveanlegget vårt. Altså, i hver celle i vår kropp så det en 2 meter lang DNA-tråd som godt pakket sammen inn i en cellekjerne. Og bare cirka 3 centimeter av den tråden utgjør altså det som folk det som vi kaller for gener. Og i dette tilfellet så det proteinkodende gener. Det altså oppskriften på livet som noen sier, og det finnes cirka 20 000 av de. Da jeg begynte i genetikken så trodde man at det fantes 120 000 gener, fordi at vi var jo så avanserte, vi mennesker. Men så falt antallet etter hvert, og når man sekvenserte det humane genom i 2001 så var det bare 20 000. Og en agurk for eksempel har 27 000 gener, så det at vi ikke så veldig avanserte der, men de genene vi har bruker vi veldig avansert. Så resten av dette genomet også veldig viktig. Det snakk om struktur, det snakk om regulering, og det et felt som vi holder på å bevege oss inn i. Så vi faktisk helt i begynnelsen av den medisinsk-genetiske æra. Vi begynner å skjønne etter hvert, og mye ligger begravet i den delen av genomen som vi per i dag ikke i stand til å forstå. Så det at hvis vi for eksempel gjør en sånn avansert gentest av alle genene i genomet og får normalt svar, så betyr ikke det at sykdommen ikke har genetisk årsak. Det betyr bare at vi ikke i stand til å finne den per i dag. Så eksomet, det den delen av genomet som inneholder disse genene, disse proteinkodende genene. Så mye av diagnostikken i dag såkalt helexomsekvensering. Man ser på alle de proteinkodende genene. Og så har vi dette problemet med varianter da, som Asbjørg var inne på. Vi har massevis av de. Det cirka 1 variant per 1000 baser. Det vil si at vi sitter med cirka 3 millioner sånne varianter. Og aller mest variasjon har man i Afrika. Og det kommer av at mennesker har bodd i Afrika veldig lenge før det vandret ut. Så det å undersøke afrikanske genomer spesielt informativt med tanke på hvilke varianter som betyr noe og hvilke som ikke betyr noe. Så der pågår det per i dag store prosjekt for å kartlegge det afrikanske genom. Kan du gå videre? Så skal jeg gi dere litt sånn en kort innføring i hva som årsaken til genetisk sykdom, og det de to første der som de vi per i dag i stand til å oppdage. Det ene det vi kaller for genomisk ubalanse. Det ble tidligere kalt for kromosomfeil, gjerne. Downs syndrom et eksempel. Ja, altså det
betyr at man har for få eller for mange gener i forhold til det som er normalt. Og vi kaller det i dag for kopitalsavvik. De kan være små, altså hele kromosom, eller de kan være store, altså et helt kromosom, eller det kan være små avvik, en del av et kromosom for eksempel. Og det som er hele poenget her er at av disse 20 000 genene, så er det noen gener man må ha i to kopier. En kopi fra mor og en kopi fra far, for at man skal utvikles normalt. Og har man en kopi for eksempel, eller tre kopier som tegn på at man har for mye, så går ikke utviklingen helt som den skal. Så der er det trikset er å kunne telle til to, for to er normalt. For mange andre gener så foreligger det ikke en slik dosefølsomhet. Så da er det ett fett, om man har ett gen, to gener eller tre gener, så lenge man har et gen så er det greit. Så har vi den andre årsaken til genetisk sykdom, og det er endret genfunksjon. Og det betyr at et gen gjør noe som det ikke pleier å gjøre. Det har for eksempel fått aktivert et gen som vanligvis skal være strengt regulert, eller at et gen forstyrrer normale gener slik at ikke sammensetningen blir som normal. Det siste der for eksempel, det er den viktigste årsaken til alvorlig beinskjørhet eller OI. Og den første eksempelet der, det kan for eksempel være den vanligste årsaken til dvergvekst av akondroplasi, skyldes en sånn gain of function, som vi kaller det for forandring. Og så har vi disse genreguleringsforstyrrelsene, da, som da er det neste som kommer, og som vi per i dag vet mindre om, men det kommer. Men det vil ta mye lengre tid å finne ut av disse forstyrrelsene enn å finne de to første punktene. Så vi blir veldig gode på å finne genomisk ubalanse, vi er veldig gode på å finne endret genfunksjon, vi er ikke så gode på å finne endret genregulering, men det kommer. Så kan du fortsette. Så de fleste sjeldne utviklingsavvik skyldes nyoppståtte genetiske forandringer, og det er et veldig viktig poeng. Eneste unntaket er hvis foreldre er nært i slekt, og i vår verden så er nært slektskap søskenbarn. Hvis man er tremenninger for eksempel, så er man ikke nært i slekt. Og da, hvis man er nært i slekt, så er resessiv genetisk sykdom vanligst. Men hvis man er ikke nært i slekt, så er de fleste utviklingsavvik skyldes da nyoppståtte genetiske forandringer. Og det skyldes at et hvert barn som blir født har en rekke forandringer som foreldrene da ikke har. I gjennomsnitt så vil du i den kodende delen av altså i eksomet, altså i genene våre, ha 1-2 slike forandringer. Og i hele arveanlegget, som vi kaller for genomet, da har du en 30-80 sånne forandringer hos hvert eneste barn. Og antallet er korrelert med fars alder. Og disse nyoppståtte forandringene er veldig lett å oppdage ved såkalt trio-dypsekvensering. Og det vi da gjør er å ta en prøve fra mor, en prøve fra far og en prøve fra barnet. Og så sammenligner vi disse tre prøvene. Og vi bruker mors og fars prøve kun til å filtrere vekk alt som de deler med barnet. Sånn at vi leter kun etter nyoppståtte forandringer eller resessive forandringer. Så det er en veldig effektiv måte å gjøre genetikk på. Og dette her er ingen genanalyse av mor og far. Det er en ren sånn datafiltreringsteknisk greie for å filtrere vekk alle sjeldne varianter hos barna som mor og far også har. For å lete etter det som er nyoppstått. Kan du fortsette? Så du kan si at sånn ser kromosomene våre ut, og det var jo dette vi opprinnelig så på i mikroskopet på 70-tallet for å for eksempel stille diagnosen Downs syndrom. Og disse kromosomene er altså DNA-tråder, og hvis du knytter dem sammen så blir de altså 2 meter lange og hvis du strekker dem ut. Og de bor inne i cellekjernen, og det er på en måte cellekjernen, DNA, som er kontrollsjefen til cellen. Så det som er en genetikers oppgave er å finne ut hva som feiler egentlig denne kontrollsjefen. Og for å finne ut av det, så må man vurdere pasienten klinisk. Dette her er ikke noe som kan gjøres ved hjelp av et laboratorium og kunstig intelligens, for eksempel. Man må
snakke med familien, undersøke pasienten, vurdere sykehistorie, gjøre alle disse klassiske medisinske tingene for å kunne forstå hva disse variantene betyr. Så det er like mye usikkerhet i genetikken som det er i medisin for øvrig. Genetikk gir sjelden et ja-nei-svar. Til og med kjente genfeil kan arte seg veldig forskjellig fra person til person, til og med innen de samme familier. Men det er et utrolig nyttig verktøy, og ikke minst med tanke på å finne årsaker til utviklingsavvik. Neste. Kan jeg be deg om å runde av snart, Gunnar? Ja, det er ferdig. Så det som jeg vil si litt grann, det finnes som sagt utrolig mange sjeldne diagnoser, og sjelden pasienter kan av og til være biologiske lyskastere inn i viktige, gi oss viktig innsikt i hvordan arveanlegget vårt fungerer, hvordan celler fungerer, og også kan denne innsikten ha stor betydning for vanlig sykdom, hyppig sykdom. Så det at det er veldig viktig å jobbe med sjelden pasienter og stille diagnoser og finne ut av ting der. Neste. Det var ett til, ikke det? Jo. Jeg vil også nevne at vi har noe som heter genetikkportal.no, der man kan få oversikt over alt som gjøres av gentesting i Norge, og det finnes også mye nyttig informasjon der, og den som startet genetikkportal, det er min kollega, dessverre nå avdød, overlege Toren Fiskerstrand, og der kan dere gå inn, og dere kan også finne et informasjonsskriv om hvorfor man trenger en trioanalyse for å gjøre sjelden diagnostikk. Neste, jeg tror det var det siste. Ja, det var ikke noe flere spørsmål nå. Nei, da er det bare det jeg ville si. Tusen takk, Gunnar. Jeg sa at du også hadde vært med å jobbe med sjeldenhetsstrategien. Det kan vi snakke mer om etterpå. Nå vil jeg gi ordet videre til Regine Elvevold, som er en representant for Foreningen for muskelpsykisk ungdom. Regine er også styremedlem i Universitetssykehusets i Nord-Norges ungdomsråd. Og Regine er student. Hun hadde lyst til å fortelle oss litt nå om studiehverdagen som sjelden, og om det å ha BPA og møte med helsevesenet. Regine, er du klar? Så er det bare å unmute deg, og vær så god. Ja, kan jeg få opp presentasjonen som er sendt? Der, ja. Hører jeg meg? Vi hører deg. Ja, gratulerer med dagen, alle sammen. Jeg skal snakke litt om hvordan det er å være ung og ha en sjelden diagnose. Så først så vil jeg bare si litt kort om meg selv. Jeg er 22 år fra Tromsø og studerer juss her på andre året. Jeg har 3 søsken og 1 hund og bor i egen leilighet. Her har jeg bodd i 3 år. Så det er fint å bo litt unna foreldrene sine når man er 22 år. Jeg har en sykdom som heter mitokondriemyopati, som er en mitokondriesykdom, nærmere bestemt IBA57-genet, som det er noe feil med. Jeg ble født frisk, eller man kan ikke se noen tendenser til funksjonsnedsettelsene jeg kom til å få etter jeg ble født, så man kan si at jeg ble født frisk da. Og så vil jeg bare si at på ungdomsskolen så mistet jeg hørselen helt, og derfor så har jeg nå operert CI, som er cochlea-implantat. Jeg opererte det på ungdomsskolen, og jeg bruker et Roger-penn, som er en mikrofon som henger ut halsen, for å høre hva folk sier. Så i denne presentasjonen så vil jeg si litt kort om hvordan BPA-ordningen min er organisert, og hvordan studiehverdagen er organisert. Og til slutt så vil jeg si litt om hvordan det har vært å ha en sjelden diagnose i møte med helsevesenet. Neste. Så først så vil jeg si litt om BPA. Og til dere som kanskje ikke vet hva det er, så står det for borgerstyrt personlig assistanse. Og det er et likestillingsverktøy som gjør at vi som har funksjonsnedsettelser
kan leve et likestilt liv, uavhengig av hvordan funksjonsnedsettelser vi har. Så vi kan være en bidragsyter for samfunnet, og mine assistenter de kompenserer for de funksjonsnedsettelsene jeg har, som da syn, hørsel, finmotorikk og nedsatt funksjon i beina. Så med BPA så kan jeg være den personen i samfunnet som jeg ønsker. Med BPA så kan man bestemme selv hvem man vil ansette, hva den ansatte skal gjøre og hvor de skal jobbe. Om det på universitetet, på reise eller hjemme hos meg, eller uansett. Jeg bruker assistentene egentlig til alt jeg trenger gjennom en dag. Og så naturligvis så bruker jeg dem av og til til det de er flinke på og de ferdighetene de har. Så som noen er veldig flinke på trening, andre er flinke å bake, noen er flinke med jus, som studerer jus selv, og noen er flinke å skrive søknader. Og det bidrar da til energiøkonomisering for meg, som slipper å diktere en hel søknad, men heller bare kan si litt kort om hva vil den skal få med, og så kan de skrive den på egen hånd mens jeg gjør andre ting. Neste. Så vil jeg gå over til å snakke litt om min studiehverdag og hvordan jeg organiserer den. Ja, på studiet så har jeg store deler av studiehverdagen, to assistenter, slik at en kan assistere meg med jus, og en kan assistere meg med praktiske gjøremål. Og det muliggjør at jeg da kan studere. Jeg synes det er utfordrende å ha en sjelden progrederende sykdom kombinert med studiet, fordi at det er vanskelig å vite hvordan konsekvenser det vil ha for, altså hvordan konsekvenser studiet eventuelt kan få for sykdommen min, med tanke på at det er mye hardt arbeid på studiet. Og for meg da så er det nødvendig å ha en balansert studiehverdag, men også fritid ellers da, hvor jeg da er på skolen mandag til fredag 8-4, sånn at det er litt tid til å hente meg inn etter skolen da. Og så er det viktig for meg med faste rutiner til å spise, hva jeg skal spise, og hvile, og hvor mange timer jeg sover per natt, og ligge i stilling, sitte i stilling, og at jeg står i ståstolen, for å begrense sykdomsutviklingen. Ja, så er det viktig med de tiltakene da. Jeg har jo for eksempel kjennskap til en da som har hatt veldig dårlig sykdomsutvikling etter en studie, så jeg er jo klart litt bevisst og oppmerksom på det da, og at jeg prøver å huske på tiltak som sånn at min sykdom i hvert fall kan holde seg sjakk for energi til å jobbe når jeg er ferdig med utdanningen. Neste. Så til slutt så vil jeg si litt om hvordan det har vært å ha en sjelden diagnose i møte med helsevesenet. Og da er det sånn at frem til jeg ble 17 år, så ble jeg diagnostisert med CP da, som jeg fikk kort til CP cerebral parese. Og det tok veldig lang tid da, før de fant ut at det var ikke det jeg hadde. Og det har jo medført noen konsekvenser, fordi at det har vært noen typer aktiviteter som jeg kanskje har gjort, som jeg burde unngått hvis jeg hadde visst tidligere at jeg har den sykdommen som jeg har nå. For eksempel så har jeg vært med på et tredjemølleprosjekt, det er på barneskolen, og det har ført da til at jeg ikke kunne gå etterpå fordi at jeg måtte opereres, og at de tror at jeg fikk dårlig hørsel på grunn av at jeg ble sliten på det prosjektet. Og det prosjektet hadde jo mest sannsynlig vært unngått hvis man hadde visst tidligere at jeg ikke hadde CP. Ja, så jeg har vært veldig mye inn og ut av sykehuset,
og var forsøkt da til å finne ut hvordan sykdommen som er. Ja, det har jo naturligvis vært vanskelig for helsepersonell å vite, siden det er ingen andre i Norge som har denne sykdommen. Men det har også vært usikkerhet fra min side rundt det som jeg skal si litt om straks. Det har jo også vært ganske utfordrende for meg å følge leger og andre helsepersonell sine råd. Fordi at jeg vet innersiden at det kanskje ikke er best for min egen helse da. Så det har vært ganske mentalt pregende da. Ja, jeg har følt meg ganske alene i verden da, fordi at jeg har mistet funksjoner opp gjennom årene. Og jeg har vært sliten dagen etterpå hvis jeg hadde mye å gjøre det, uten sånn at, altså hva som er grunn. Og det å på en måte leve og miste funksjonen, altså jeg har jo mistet filmmotorikk, funksjonen i beina og hørsel, det er jo egentlig kun synet mitt som har vært stabilt hele livet. Og det har vært veldig utfordrende for meg å ikke få svar på de spørsmålene. Hvorfor ting skjer. Hvis jeg hadde skjønt det, så hadde jeg kanskje det, eller hvis jeg hadde visst det, så hadde jeg jo klart å slå meg til ro mye lettere med det, selv om det er kjipt. Så ja, det har vært litt tøft da. Det har jo også vært en vanskelig balanse for foreldrene mine, fordi at de skulle ta et valg da, om de ønsket å følge helsepersonell sine råd, eller mine egne, altså hva jeg oppfattet og uttrykte og sånn. Og så er det jo ikke alltid at et barn vet sitt beste. Så selv om jeg sa at jeg ikke orket, så vet jo ikke foreldrene mine om det, fordi at jeg var sliten eller bare ikke giddet som andre funksjonsfriske barn kan si. Så det har vært litt vanskelig. Og spesielt da for at jeg hadde så gradvis utvikling at man ikke vet helt hva det skyldes, fordi at det har skjedd over lenge tid at jeg mistet funksjonen, og ikke over natta. Så det har vært veldig vanskelig. Men til slutt så vil jeg egentlig bare oppfordre dere helsepersonell som sitter her og hører på meg, til å fokusere mer på pasientene sine ønsker og behov, og hva pasienten selv forteller, og ikke bare på anbefalinger om pasienten sin sykdom. Fordi at det er ikke alltid man vet hvordan sykdom pasienten har, og det er ikke alltid man vet om det faktisk er den sykdommen den har. Alle er jo forskjellige, uansett, altså selv om de har en sykdom, eller selv om man har fått feil av sykdommen. Ja, så det var det jeg hadde å si. Tusen takk for meg. Tusen takk, Regine, for et veldig viktig innlegg. Jeg er glad for at vi har med oss både helsepersonell og også tror vi helse- og omsorgsdepartementet hører på her i dag, at de får høre dine erfaringer. Det er jo dette strategien skal handle om. Og veldig imponerende hvor lett du forklarer om alle disse vanskelige utfordringene. Oppfordrer alle til å stille spørsmål i chatten fortsatt, så får vi høre mer fra Regine etterpå. Nå har vi en innledning igjen før diskusjonen, og det er Sissel Karin Håvang, som er generalsekretær i Norsk Epilepsiforbund. Sjeldne diagnoser kan jo også være undergrupper innen litt mer vanlige diagnoser. Mange har sikkert kjennskap til epilepsi, men det er også sjeldne diagnoser i Norsk Epilepsiforbund. Og derfor så har vi da bedt Sissel om å si noe om hvordan de jobber med sjeldne diagnoser, som er en stor organisasjon. Og vi vil gjerne høre litt om problemstillinger som strategien bør løse når det gjelder den gruppa. Sissel, da kan du, vær så god, ta ordet. Tusen takk, og gratulerer med dagen. Og så synes jeg akkurat nå litt synd på meg selv, som må faktisk snakke etter Regine, for det var et fantastisk innlegg. Jeg lurer på om dere vil ta og dele presentasjonen min. Jeg tenkte at jeg først må snakke litt om Epilepsiforbundet. Bare gå på neste.
Vi jobbar lokalt. Vi är över hela landet i alla fylkar. Vi jobbar nationellt och vi jobbar internationellt. Så ska jag gå igenom allt det som ni ser på skärmen nu. Men lite sånt där ser bredden för att hvis vi ska vara ett gott förbund för våra medlemmar så måste vi också ha måste vi skaffa oss input och vi måste vara på de arenorna där vi kan både träffa människor, få inspiration och diskutera så att vi är säkra på att vi gör det bästa för våra medlemmar. Vi är bland annat medlem av Frivillighet Norge. Och frivillighet, det är ju det vet jag allesammen att det är en stor del av det norska samhället. Och Frivillig Norge har en sida som heter frivillighet.no där vi då faktiskt har spurt om det är någon som har lust till att jobba hos oss som frivillig och vi har fått en fantastisk respons. Så har vi ett så vi har en väldigt hög grad av frivillighet. Vi har ett starkt samarbete med fagmiljöerna för att vi det vi ska leverera ut i det norska samhället handlar om att vi ska dela information och kunskap. Och det kan vi inte göra utan att vi är tätt på fagmiljöerna. Och jag tänker att det är kanske något av det viktigaste vi kan göra för medlemmarna våra, det är att både få den inspiration men också kunna vara med och ge riktig information ut. Nästa så är ju nationellt kompetenscenter för sjelden diagnoser har ju också ett för sjelden epilepsi. Och de är organiserat så att de har ett centerråd och här möter vi både fagmiljöer, vi möter brukarna och vi möter oss som organisation. Det är alltså jag tänker det är det att sitta på de mötena och höra och få lov till att snacka och spöra vad som är viktigt. Alltså vad är det vi faktiskt ska göra, vad är det vi ska lösa samman? Det har varit det ger oss ett gott grundlag för vidare arbete. Men här var det också inspirationen till det att lära ett nätverk. För att i det samarbetet och i det centerrådet så upplevde vi att det var många som med de små källorna som inte hade någon att snacka med. Man sitter alene och googlar och det är mycket ensamhet. Och så sakta men säkert så kom den idén om att vara med ett nätverk. Så kan du ta det nästa. Och här är bara lite för att visa kompetenscentret för sjelden epilepsi hur de är organiserat. Och så nästa. Så efter vart så kommer ju den tanken om att vi också då måste få ett nätverk för de sjeldne. Vi hade väldigt god erfaring från Epilepsiforbundet Ung och Epilepsiforbundet Dravet. Och ser vilken effekt det ger ut i landet. I motsättning till lokalföreningarna så är lokalt där du bor så är alltså nätverken spridd. Alltså man kan vara i ett nätverk oavsett var du bor. Så i för ett år sedan så bestämde så sökte Epilepsiforbundet själv om att bli låta bli oss ett nätverk hos oss. Självklart sa vårt förbundsstyre till det och det är väl nu i höst de har kommit ordentligt igång. Hon som där ser på det bilden till vänster, det är ledaren av nätverket. Så har vi också startat upp ett Epilepsiforbundet flerkultur på samma måte så är de få, de är vanskliga att nå och de är ensamma. Och så i löpt av våren så får vi Epilepsiforbundet PNES. Alltså nätverksmodell, den är kommit för att bli. Och sannsynligtvis så blir det fler efter hvert. Nästa. Och så är det detta med nätverk. Och varför ska vi ha ett nätverk då? Och liksom jag sa just det, detta med att ha någon att snacka med som är i samma situation. Det är kanske det allra viktigaste. Men ett nätverk har i motsättning till lokalföreningen lite byråkrati runt sig. Alltså, de är registrerade i Brønnøysund som ett eget företag, men det är alldeles lite förpliktelser. De är med på det med tillgång till på riktig information. Vad ska vi göra? Vad ska vi be fagmiljöet till att hjälpa oss till att ha fokus på? De har, som nätverk har de också tillgång till oss som en administration som jobbar. Vi är 7,5 årsverk som jobbar fullt. I motsättning till nätverken som är frivilligt drivet och väldigt ofta i denna sammanhang med de sjeldne så är det föräldrar.
Og så det litt økonomisk støtte for. På like linje med lokallagene så gir vi også støtte til, til nettverkene. Det kan vi komme godt med. Prosjektmidler jo en del, og spesielt gjennom Stiftelsen DAM, det, der må du jo søke gjennom en organisasjon, og der vi også som en søkeorganisasjon. For eksempel sånn fra ungdommene, de nå i gang, full gang med å søke sitt eget prosjekt gjennom Stiftelsen DAM. Det tenker vi veldig, veldig bra. Vi har også andre muligheter, for eksempel GV Pharma, som et medisinfirma som produserer Epidiolex, som kanskje noen av dere kjenner. De ba oss om litt hjelp inn mot statens legemiddeltilsyn, og vi sa det skal vi gjøre gjerne, og så kanskje dere kan hjelpe oss igjen. Så sa de, ja, skriv en prosjektsøknad. Så søkte vi om å få litt midler til vårt sjeldent nettverk, og det fikk vi. Vi fikk 100 000. Og så det jo dette å bygge opp den synligheten, sånn at vi får oppnå en tilgjengelighet for alle som måtte ønske å slutte seg til det nettverket. Og så kanskje noe som får løfte det enda mer opp der vi i dag, så handler det også om å være med å utforme politikk. Som nettverk i Epilepsiforbundet så får de også være med å peke på hvor skal vi jobbe med politisk. For vi jo mellom, vi står jo mellom fagfolkene, medlemmene våre og politikerne. Og tror det er, så får vi faktisk ting igjennom. Så det å ha direkte påvirkning på politikk, det handler om gjennomslag. Neste. Og her ser dere litt av nettverket de har startet nå. De startet jo på høst, og her jo, har de da en kafé, en digital kafé. Jeg vet også at de skal ha en digital kafé nå i klokken 8:30 i kveld. Og hvis dere ser, så står det at dette var det første året, og så står det at det gratis, og hvor hen du måtte være. Og det jo det som kluet. De har også laget sin egen Facebook-gruppe. Neste. Og så det hvordan vi jobber for å synliggjøre sjeldenfeltet. Det sagt at vi vil spørre nettverket hva viktige politiske prioriteringer, for eksempel, fordi det vil være med oss å gi dem en tydelig stemme. Vi kan være med å etterspørre resultat. Akkurat nå er jeg leder av brukerrådet i helsedirektoratet, det vil si at jeg sitter i helsedirektoratet som en av FFOs representant, og så er jeg blitt valgt til leder. Vi kan være med å etterspørre. Og vi sitter også i det senterrådet for det nasjonale kompetansesenteret. Så har vi også jevnlig kontakt med Epilepsiforbundet i Danmark. Og det nå har jo de også sitt eget sjeldent nettverk, men Epilepsiforbundet i Danmark også veldig opptatt av hva de kan gjøre for de sjeldne. Så vi bringer opp dette med sjeldenfeltet på veldig, veldig mange forskjellige arenaer. Så skal vi gå i gang med noe som jeg tenker jeg gleder meg veldig til, som jeg egentlig ikke helt vet hva er. Og det at FFO er med i noe som heter Nordisk Nettverk, ESPON, og Network on Rare Diseases. I ESPON så har jeg fått lov til å være FFOs representant, og i NNRD så da vara. Det gleder jeg meg til, sånn at vi kan få enda større fokus på sjeldenfeltet. Dette at det er sammen vi får ting til. Tenker jeg at den nettverkstankegangen, hvis det noen der ute som sitter, hvis det flere foreninger nå som sitter rundt i landet eller med her i dag, så ta gjerne kontakt med oss, for jeg tror at dette måten vi kan få løftet ting sammen på. Til sjeldenstrategien så har jeg lyst til å si at det veldig mye bra. Helt enig, den bærer preg av kanskje litt mer enn rapport. Det det jeg savner aller mest, det to ting. Det ene handler om like personer. Det å få lov til å være sammen med eller snakke med noen som samme, på samme sted som meg. Og det andre det handler om lærings- og mestringssentrene ved sykehusene. Eller i kommunene. Når det gjelder epilepsi og når det gjelder sjeldne spesielt, så kunnskapen der ute så liten. Vi har gjort en spørreundersøkelse hvor når på lærings- og mestringssentrene til sykehusene, om når man har fått diagnosen epilepsi, hvordan foregår opplæringen da? Altså det å leve med, du skal hjem til samfunnet, du skal hjem der du bor.
dette med å leve med den diagnosen du har fått. Det vi har fått vite, det to sykehus i Norge som driver med det. Det de bruker, det vårt undervisningsmateriell og våre lykkepersoner. Altså ute i kommunene er det omtrent ikke, det ikke kunnskap om det. Så vi veldig bekymret for at lærings- og mestringssentrene ligger, altså nei, vi har på sykehusene og vi har i kommunene, så vår bekymring at det slippes veldig der, uten at man ser at alt kan faktisk ikke ligge der. Så neste. Og så til slutt har jeg veldig lyst til å slutte med til gratulasjoner til Ingunn og Rebecca. Jeg må si at når jeg så dere på så denne reportasjen der, så jeg virkelig bøyer meg støve for den jobben dere gjør. Den, ja, med alt dere går inn med hele dere, dere fortjener virkelig den prisen som dere fikk. Dere sjeldne perler. Så takk for meg. Da vi klare til å starte igjen. Kan jeg be dere alle sammen å komme tilbake hvis dere ikke allerede klare. Vi skal vise en liten filmsnutt før vi starter å diskutere. Så mens Isabel finner fram den, så kan jeg bare gjenta at nå skal vi ta opp spørsmål som har kommet inn i chatten i løpet av dagen til alle de ulike innlederne. Så hvis dere enda ikke har rukket å stille spørsmål, så er det fortsatt mulig, mens vi ser på film. Så det kan både være hvis dere interessert i et av temaene som har blitt berørt, eller hvis dere har lyst til å komme med innspill til strategien. Vi i hvert fall veldig fornøyd i FFO med at vi har klart å få en sånn variert samtale i dag med ulike perspektiver, for det jo veldig viktig i nettopp den sjeldne framtiden som vi nå ser mot, at vi har et godt samarbeid mellom brukerorganisasjonene og de som både forsker på og jobber klinisk med sjeldne diagnoser. Så vi jo veldig spent på om noen av disse viktige innspillene som har kommet i dag også blir tatt med i strategien når den endelig klar. Lurer jeg på om vi klare til å sette på film, hvis det det, Isabel. Blind, feel my vision. Turning gray and into fiction. Det jo mange situasjoner knyttet til sykdommen som på en måte både høydepunkter og bunnpunkter. Det har jo vært veldig mye med selvbildet. At liksom du en genert jente og allerede, og så blir det disse kulene og utvekstende arr som ikke så veldig attraktivt og slikt. Og jeg husker at det var liksom alt jeg så før. Men så begynte jeg å, jeg husker de første gangene jeg begynte å prate litt om det, og de nærmeste vennene mine var sånn, men Ingrid, vi ser jo ikke de kulene du snakker om. Man kan jo ikke se de. Og til å begynne med så trodde jeg ikke på de. I det hele tatt, jeg var sånn, jo, dere ser jo det, dere bare snille. Men så til slutt, så når de fortsatte å si det, så skjønte jeg liksom det at oi, kanskje de ikke så synlige som jeg føler da. Og da klarte jeg å skjønne det at de der fortsatt, men de ikke så store, hverken fysisk, men også metaforisk mentalt da, som jeg alltid har forestilt meg at de I can feel it reflect in the clearest of eyes in you. I got you locked in just like a secret telling nobody. I 2018 så hadde jeg kanskje en av de beste oppturene da. For det, jeg har jo kunnet klare å gå med kjole på grunn av sykdommen og arr og utvekster og alt det. Og jobbet sinnssykt hardt med det de siste årene. Og ta på meg kjole og uten å føle meg som et monster. Freak, alien, misfoster og sånne ting som jeg ble kalt før. Og jeg har jo gått med kjole de siste årene og ikke følt meg som et monster, men heller ikke følt meg pen. Da liksom, jeg har ikke brydd meg. Og i 2018, det var på sommeren, det var dødsvarmt i Oslo på den tiden.
Og jeg hadde en venninne over. Vi skulle ta på oss kjole. Og det var, jeg husker bare sånn jeg så meg i speilet, og det var aller første gangen jeg noensinne har tenkt at jeg ser fin ut. Og jeg ikke så, i hvert fall i første øyekast, så bare sykdommen min. Og bare, det var en, et helt sinnssykt øyeblikk, selv om det bare var på rommet mitt en helt vanlig dag da. Og bare det å kunne føle meg pen. Nå er jeg egentlig livredd for å virke som en sånn sjøldigger. Men samtidig så følte jeg at jeg måtte dele det for å vise at det går an at ting blir bedre da. Mange har jo, vet jo om historien min om å... Jeg har rett og slett ikke klart å gå i kjole. Jeg har ikke kunnet gått i kjole i mange år. Jeg eide ikke en kjole, og jeg fikk helt panikk, bokstavlig talt panikkanfall av å ha på meg kjole. Og nå er vi, jeg er på jobbaktiv synkonferanse. Jeg er konferansier, veldig, veldig gøy. Og nå venter jeg bare på at vi skal spise middag. Det blir veldig, veldig hyggelig. Selv om vanligvis så kan man sosialisere med veldig mange. Nå er det jo en og en med en meters avstand. Anyways, det jeg vil dele var jo at nå har jeg på meg kjole. Prøver å pynte meg litt. Og jeg prøver liksom å minne meg selv på det, og når jeg bare tenker, ja, men det er ikke så farlig, så tenker jeg, ja, men det er jo nettopp det det er. Det er jo helt sykt at det ikke er farlig å gå i kjole engang. Og huske å være takknemlig på det, og prøve også å bruke det når ting blir vanskeligere, da. Så det er mulig, men det krever litt, grann. Og mye av det som har hjulpet meg er jo komplimenter fra andre. Ja, dette var en video om hvordan det er å leve med diagnosen MO, som er en forkortelse for multiple osteokondromer. Håper jeg uttalte det riktig. Denne filmen er, dette var et utdrag av en litt lengre film egentlig, som er laget av TRS Kompetansesenter. Dere kan se hele filmen hos den. Og vi har bare ønsket å vise dette korte innblikket i et liv med en sjelden diagnose, og at det også handler om psykisk helse og mestring av diagnosen, og leve med diagnosen, i tillegg til da, diagnostisering og behandling som vi har snakket om i dag. Fordi når vi nå snakker om sjeldenstrategien og hvordan vi kan skape en fremtid som er bedre og gjør sjeldne pasienter mer likestilte, så er det viktig å ha i bakhodet at det er hverdagen og til de pasientene som er sjeldne som det egentlig handler om. Vi har jo også hørt et godt innspill fra Regine i dag om akkurat det. Men nå har vi lyst til å invitere dere alle som har gitt innledning i løpet av dagen til å sette på kamera igjen, sånn at dere kan svare på spørsmål. Så kan dere bare unmute en og en etter hvert som det kommer spørsmål her. Jeg har fått noen spørsmål inn i chatten, så jeg tenker bare begynne med å gå gjennom de. Og da er det et spørsmål til Asbjørg. Du får lov til å starte, så har jeg et spørsmål til Gunnar etterpå. Det er noen som spør Asbjørg, hva er de viktigste tingene vi kan gjøre for å forbedre prosessen med å få flere nye diagnoser inn i screeningen i Norge? Ja, jeg har jo misforstått og prøvd å svare i lange baner i chatten, ja, men jeg skal prøve å svare ordentlig på det. Tidligere så var det litt uklart hvordan vi skulle gjøre denne prosessen, og så har det gått seg litt til. Forrige gang vi utvidet så var det et forskningsprosjekt, og nå med SMA så gjør vi det på en annen måte. Så prosessen er kjent. Det er nyfødtscreeningen sammen med referansegruppen som søker om utvidelsen eller endringen, men før det kommer så langt så må det være mulig å kunne gi innspill både til referansegruppen, så jeg bruker representant der, og direkte til nyfødtscreeningen. Selv om ikke dette er noe sånn formalisert enda. Og så vil jeg si at jeg har et ønske om å kanskje søke om ikke om en diagnose hvert tredje år, da blir det litt mange
lenge til vi får innført alt vi skal, at man kan søke flere ting på en gang, sånn som sist så søkte vi om to tilstand på en gang. Det må kunne gå an, men det å ha en dialog med sjeldengruppene, det er ytterst viktig, men også det tenker jeg at de som representerer dere i, som brukere i nyfødtscreeningen, burde også, dere burde også måtte passe på at dere har en tråd i den brukerrepresentanten, tenker jeg. Og det siste jeg skulle si var at hvis det finnes en behandling som tilgjengelig for norske pasienter, og den effektiv, og den behandler en alvorlig sykdom, hvor barna symptomfrie en periode, hvor vi kan måtte bidra mye med behandling, så er det enklere å få inn en nyfødtscreening. Men akkurat nå så tenker jeg skoen trykker faktisk på det tilgang til ny behandling. Og der jobber dere også for fullt. Takk for det, Asbjørg. Gunnar, det er noen som spør. Hva mener du om helsedirektoratet sitt forslag om regionale nettverk for diagnostisering? Og hva er dine tre viktigste konkrete tiltak som en sjelden strategi burde løse? Jeg hadde tenkt å spørre dere til slutt om tre punkter, alle tre, eller alle innledere, så det kan dere andre få tenke litt på, hva som er det viktigste. Men Gunnar, vil du svare hva du tenker om regionale nettverk? Det kan jeg gjøre. Kan dere høre meg? Altså, jeg hadde samme opplevelse av sjeldenstrategien som dere i Funksjonshemmedes felles organisasjon, og fagfolkene i det arbeidet, vi var alle kritiske til regionale nettverk, fordi at vi mener at siden sjeldne sykdommer, tross alt vi er et lite land, 5,5 millioner, og det å ha regionale nettverk på sjeldne sykdom har lite for seg. Og dessuten så kan du si at de genetisk-medisinsk-kliniske avdelingene er allerede regionale, så disse nettverkene finnes på et slags vis. Når det gjelder sjelden sykdom, så er det viktig å løfte det på nasjonalt nivå og på europeisk nivå, så vi er veldig for den vektleggingen av ERN-systemet som det er i sjeldenstrategien. Vi støtter fullt ut behovet for å ha en sjeldendatabase som bør forskriftsforankres litt av det kreftregisteret, og grunnen til det er at minimum av det som bør registreres, det er årsaksdiagnose og en slags, skal vi si, en referanse til hvor denne pasienten er diagnostisert, altså et slags laboratorienummer. Det har de også i Nederland, for eksempel, sånn at man er i stand til å finne alle pasienter med en gitt årsak i Norge dersom en behandling skulle dukke opp. Og det dukker jo opp stadig ny sjeldenbehandling. Jeg rakk ikke å nevne konkrete eksempler på det i foredraget mitt, men vi har for eksempel pasienter som er så sjelden at jeg holder på å behandle pasienter, det finnes en i Australia og en i Norge, og det finnes en behandling. Så av og til så kan du bruke etablert medisin til å behandle sjeldne sykdom, bare fordi at man har oppdaget årsaken og man har et verktøy å sette inn. Så det å ha en sånn database er helt avgjørende. Så har jo noen sagt at man kan ikke bare bruke systemet som allerede finnes, da, at noen oppretter en database hvor man har reservasjonsrett og så videre. Men når det gjelder sjelden pasienter, så er det litt sånn juridisk tricky, for det at en del av disse pasientene har jo utviklingshemming, for eksempel, og de er ikke samtykkekompetent. Og da vet jeg heller ikke om de har på en måte dette med reservasjonsrett, om det egentlig er gyldig. Så det hadde vært mye lettere hvis grunndatabasen var forskriftsforankret, og så kunne man heller hatt utvidet dette her til også å ha for eksempel en brukerstyrt database, hvor man som er tilknyttet den andre databasen, og så må man ha behandlingsoppfølgingsdatabaser, og det er det som er det avgjørende for at nye metoder skal kunne forandres. Så det er veldig mange elementer i dette her, men hvis jeg skal si noe, så er jeg ikke noe tilhenger av regional satsing. Det var noe som helsedirektoratet fikk inn. I det hele tatt så ble denne rapporten veldig forandret da man var på såkalt intern høring i helsedirektoratet. Da ble alt det som egentlig var interessant, synes jeg, tatt ut av rapporten. Og den ble gjort veldig tannløs og godt egnet for en skrivebordsskuff. Takk for det, Gunnar. Det var en del to på dette spørsmålet som jeg tenker vi kan komme tilbake til, at dere alle i panelet kan få lov til å svare på hva som er det viktigste strategien til slutt. Så det var fint at du stoppet der.
Nå det et spørsmål som egentlig går til både Sissel og Ellen. Kanskje dere begge har lyst til å svare, eller kanskje en av dere har lyst til å svare. Men kjenner dere til eksempler på diagnoser som har hatt utfordringer med å få godkjent behandlinger i nye metoder? Sissel eller Ellen, er det noen av dere som har et eksempel som dere har lyst til å løfte fram? I farten så kommer ikke jeg på noen. Jeg er ikke så bevandret heller innenfor det. Vi har cystisk fibrose, da. Det er det eneste jeg kjenner til foreløpig. Vi har jo ikke begynt med enkeltsaker enda i evalueringen. Nei. Sissel, vil du si noe? Nei, jeg har ikke noe tilføye. Det er mer det å få behandling som er godkjent andre steder enn i Norge. Altså, jeg er godkjent av EU. Det er mer det det går på. Da har vi et spørsmål som jeg har lyst til å stille til deg, Regine. Hva tenker du kan bli bedre for de med ultrasjeldne diagnoser? Vi har vel ikke snakket om ultrasjelden i dag, men det er altså de som er de minste gruppene innen de sjeldne gruppa. Kan du bare gjenta spørsmålet litt? Jeg skjønner ikke helt hva spørsmålet om. Hva kan bli bedre for de med ultrasjeldne diagnoser? Det er jo et litt åpent spørsmål, så det kan jo handle om helsevesenet eller om andre tilbud. Det som jeg nevnte i presentasjonen da, om at helsepersonell og leger sånn, må bli flinkere til å lytte til pasienten selv da, og ta dem på alvor. Men jeg tenker også at det er viktig at selv om det er noen sykdommer eller diagnoser som er veldig vanlige, for eksempel CFE da, så er det viktig å tenke at det kan være noen andre sykdommer da. At det ikke bare er sånn, hvis du ser tendens til et eller annet, så tenker du at det CFE med en gang og gir CFE-diagnosen, selv om det ikke er det da, for man på en måte ikke bruker lang nok tid på å sette diagnoser. Og så tenker jeg også at det er viktig at å tenke på at vi som har en sjelden diagnose og må ofte inn og ut av sykehuset og da fortelle historien vår på nytt til å være helsepersonell vi møter da. Og noe står jo i den der denne epikrisen eller også på nettet da, men det er litt slitsomt da, å drive og forklare ting så mange ganger. Det virker som at ikke alle som er klar over at pasienten har vært så mange ganger forskjellige leger da. Så jeg mener at det skulle vært litt mer informasjon som helsepersonell kan sette seg inn i forkant av møtet med pasientene. Ja. Takk, Regine. Jeg har et spørsmål til Lilian, og så har vi registrert at Arvid Heiberg har rekt opp hånda, så du skal få ordet snart. Men Lilian, det er noen som spør om hvordan kan FFO sine medlemsorganisasjoner jobbe mer sammen for å styrke politikkområdet sjeldne diagnoser? Ja, det er jo opptatt av å jobbe sammen. Vi har jo, prøver jo å involvere organisasjonene så godt vi kan, og det er viktig at vi får organisasjonene med, og det er jo også et område som vi ser, altså sjeldne organisasjonene er jo i sin natur små. Det er og de har ofte små ressurser. Så det er klart det å kunne klare å få sjeldne representanter med i arbeidet er veldig, veldig viktig for oss, og noe som
som vi är opptatt av å få med, så jeg vil bare oppfordre alle som som er med i, eller som ser at de hører hjemme i en sjelden organisasjon og engasjerer seg, og ikke minst være med i det arbeid som vi gjør og bidra inn til oss, komme med både synspunkter og innspill, og jeg synes jo bare dagen i dag har vist utrolig mange fine perspektiver som på en måte bygger opp. Altså det bygger jo veldig opp om det vi alle er opptatt av, nettopp å få både tilgang til kunnskap, det å få tilgang til en god og tidlig diagnostikk, og ikke minst behandling og tverrfaglig oppfølging. Så det er utrolig viktig, så jeg vil bare oppfordre til å delta og engasjere seg og ta kontakt med oss. Bra. Arvid Heiberg. Vil du stille spørsmål, så kan du gjøre det nå. Jeg tenkte jeg skulle kommentere. Det kan du også gjøre. Ja, det er sagt mye klokt, bare klokt egentlig i dag, om at vi har, jeg er altså en sjelden genetiker av typen Gunnar Hauge, bare at jeg har holdt på lengre enn han. Men det jeg ønsker å si er når det gjelder nye medikamenter, at det ligger altså en lang rekke nye medikamenter rundt hjørnet som vil bli for dyre. Asbjørn nevnte dette med spinalmuskelatrofi. Der finnes det nye medikamenter som hun ikke nevnte. Ved Duchennes muskeldystrofi finnes det noen nye medikamenter. Alt dette vil altså være eksempel på personlig. Egner seg for noen få pasienter, for eksempel med Duchenne, men det er en rekke forskjellige medikamenter. Og alt dette vil bli for dyrt, og sånn som det ble sagt fra cystisk fibrose, er det en rekke medikamenter som sannsynligvis vil være vesentlig livsforlengende, men som nå ikke blir godkjent av sjeldne metoder. Og dette systemet krever altså langtidsoppfølging før medikamentet kan tas i bruk, og da blir det altså slik at en rekke pasienter vil ikke få de medikamentene fordi disse godkjennelsesprosessene tar for lang tid, og pasientene vil altså dø i mangel på dette, og det som er forskjell fra kreftmedisin, som er den store gruppa som behandles i nye metoder, er at der finnes det annen type behandling for disse sjeldne sykdommene, og særlig de ultrasjeldne typene. Finnes det altså ikke egentlig noen annen behandling enn å behandle symptomene, men dette er kur for tilstanden som virker på en helt annen måte. Takk. Ja, fint. Da har jeg også et spørsmål til Gunnar. Du har tidligere sagt at det kan avhenge av hvor du bor, om du får tilgang til gentester eller ikke. Fordi ikke alle tilbud finnes i alle helseregioner. Kan du si mer om hva disse utfordringene går ut på? Altså, nå tror jeg nok at du kan si det er to elementer i dette. Det ene er å vite om at man kan ta en gentest. Altså, her kreves det etterutdanning av alt helsepersonal i Norge, fordi at sjeldne sykdommer gjelder faktisk alle spesialiteter. Så en av de store utfordringene der blir etterutdanning av helsepersonal til å forstå nytteverdien av gentesting, og når de bør ta en gentest, og når de ikke bør ta en gentest. Det andre elementet er dette med økonomi, fordi at det er fortsatt en liten, kan du si, en straff. Hvis for eksempel det ligger en kritisk syk nyfødt på St. Olavs hospital, og de ønsker en sånn triotest av den nyfødte for å finne årsaken til denne kritiske sykdommen, og de sender dette her til oss i Oslo eller Bergen, så vil den avdelingen i Trondheim måtte betale en ekstra pris. Man ganger altså regningen med cirka 3, fordi at man passerer en regionsgrense. Og dette er et straffesystem som er laget med beste hensikt, men har da en bieffekt som gjør at man av økonomiske grunner kanskje vegrer seg for å foreta den beste testen. Så vi i genetikkmiljøet har kjempet lenge for å få vekk disse regionstaksene, og vi lyktes å få de vekk etter en cirka 10 års kamp, og så blir de innført med et pennestrøk av de administrerende direktørene igjen, uten at man skjønte denne konsekvensen her. Så det er det andre elementet i dette.
Så derfor det, kan det være visse ulikheter i helse i Norge på grunn av den økonomiske systemet vi har. Fint. Og så neste spørsmål kan du kanskje også svare på, Gunnar, i tillegg til at Lilianne skal få lov til å si noe om det. Det spørsmålet om hva tenker vi om de reelle mulighetene for å påvirke sjeldenstrategien, nå som det allerede foreligger et forslag, som da, det et forslag som sendt fra helsedirektoratet til helse- og omsorgsdepartementet. Altså hvis jeg skulle ønske meg noe for min egen del, så skulle jeg ønske at det som de fikk innført dette her, det denne sjelden databasen, den tror jeg kjempeviktig med tanke på fremtidig behandling. Og det andre jeg skulle ønske meg var at man sa at på sjeldenfeltet skal man ha et nasjonalt og ikke et regionalt system. At dette blir, man har for så vidt sagt det litt gjennom ERN-systemet, så jeg tror det skal bli dekket, og jeg tror det skal bli bra. Men jeg synes det var et veldig godt forslag dere kom med her, og at vi skulle ha en sånn ERN-koordinator i Norge, som koordinerer på en måte alle ERN i landet, og sørger for at de samarbeider. Det tror jeg var at, det har jeg ikke tenkt på selv faktisk, så det var ikke verst. Når det gjelder selve sjelden, jeg tror også det at skal sjeldenfeltet virkelig lykkes her, så må man få sjeldenbehandlingen bra. Og det som litt av problemet her, altså det vi jobber med nå i nye metoder, den arbeidsgruppen jeg sitter i, det jo så vinkle nye metoder fra diagnose til årsak. For innenfor en gitt diagnose, for eksempel Duchenne muskeldystrofi som ble nevnt her, så kan det være at en gitt behandling hjelper en liten gruppe av pasientene. Det ikke alltid like enkelt å vite på forhånd hvem som vil ha utbytt av en behandling. Så derfor det noe av det viktigste vi må gjøre å lage et system for behandlingsoppfølging i Norge. Fordi at nytteverdien ofte en ukjent størrelse, og den kjenner man gjerne ikke før man har behandlet en pasient i, la oss si, 3, 4, 5 år. Per i dag så har vi ikke noe system for å registrere nytteverdi. Nye metoder sier gjerne, eller legemiddelverket da, sier at et firma må komme med en ny dokumentasjon. Det gjør de sjelden. Det veldig sjelden et firma vil lage, komme med negativ dokumentasjon om sitt eget produkt. Så dette må vi altså gjøre selv. Og da tenker jeg at systemet man må utvikle, for det som et kjempeproblem, som Arvid sa, det prisen på disse medisinene. Det hinsides dyre medisiner vi snakker om her. Mange millioner per pasient per år i mange tilfeller. Og det klart at denne kostnaden skal nå bære seg helseforetakene, sånn at gir man 2 millioner til dette, så det 2 millioner mindre til noe annet. Så det liksom dilemmaet de sitter med, de som skal styre helse for foretakene våre. Så og da tenkte jeg at en løsning kan være at man blir enig med et firma for eksempel om en delt risiko, altså man gir en medisin som en utprøvende behandling, virker medisinen, så blir han etablert, og da skal han finansieres, og hvis han ikke virker, så slutter man med medisinen. Så man må ha en sånn, man må inngå kontrakt både med firma her og pasienten her, og så må man se. Fordi at dette virkelig presisjonsmedisin, hvor det går ned på enkeltindividnivå, hvem som har effekt eller ikke. Takk. Ja, Lilian, har du også lyst til å si noe om mulighetene for å påvirke strategiarbeidet nå? Ja, jeg kan i hvert fall synes om det. Jeg har vel ikke noe svar. Det vel noen andre som har, men for å si det sånn da, så det jo flere av oss som har kommentert at vi opplever at det utkastet som ble laget var mer en rapport og kanskje ganske tannløst. En strategi jo noe som skal peke fremover og som skal tydeliggjøre noen ambisjoner, og den synes jo vi var ikke spesielt synlig i utkastet. Så vår vurdering var jo at det her har departementet en ganske stor jobb å gjøre, fordi at det egentlig ikke har, de har ikke fått et utkast til en strategi, de har kanskje fått et slags underlag. Og det var jo også derfor at vi ba om et møte med helse- og omsorgsdepartementet, nettopp for å tydeliggjøre våre forventninger og ønsker i forhold til både behov, men også konkret innhold. Og vi opplever jo at departementet er lydhøre. Vi opplever at dette er et område som de er opptatt av, så jeg har jo en viss grad av forventning, men om det er naivt å tro, det vet jeg ikke. Men vi kan jo håpe på det, og så er det jo klart at strategien er en bit, og så er det dette som Gunnar og flere er inne på, dette med
med forhold til nye metoder. Og det jo en utfordring når beslutningsforum egentlig blir mer et prisforhandlingsarena enn en faktisk prosess der man tar stilling til effekten og nytteverdien i det. Og så det jo ja, men til strategien, jeg håper jo at vi har en viss grad av impact på dette, og så får tiden vise om det håpet er bare et håp, eller om det er en viss realitet i det. Takk. Takk for det. Nå har vi registrert at Asbjørg har bedt om ordet, og så har vi også et spørsmål til deg. Men du kan si det du hadde lyst til å si først. Ja, jeg skal egentlig si litt om sjeldenstrategien og det som Arvid Heiberg sa, og det som også Gunnar Hauge fulgte opp. Dette med økonomien. I sjeldenstrategien var det ikke nevnt økonomi. Egentlig dreier dette seg om økonomi. Og jeg leser nå på det som sto da finansieringen av medikamenter ble overført til AUF-ene fra 1. februar 2019, så står det egentlig i vedtaket fra desember at Stortinget ber regjeringen i styringsdialogen med de regionale helseforetakene vektlegge behovet for at pasientrettighetene til personer med sjeldne sykdommer ivaretas ved overføring av medikamentordningen til de regionale helseforetakene. Det har ikke skjedd. Vi merker så vidt, altså 1. februar 2019, det så vidt kommet i action, og nå kommer nye ting som ikke man får tilgang til. Og ja, det dyrt, og det ikke noe konkurranse på sjeldenfeltet. Det det som hele sjeldenfeltets svøpe. Det kommer ikke til å bli intens konkurranse. Det det ene nøkkelmedikamentet som gjelder for den pasientgruppen eller for den genvarianten på tvers av pasientgrupper. Og hvis det bare pris, og at man bruker faglige argumenter, vikarierende faglige argumenter for å avslå søknadene hele tiden, vi kommer til å henge etter de andre nordiske landene om noen år i forhold til innføring av medisiner. Og jeg blir ganske provosert også når det kommer da en sånn klinisk plan om kliniske studier, og så hører på den andre siden at vi får ikke kliniske studier til Norge. Kanskje noe av grunnen er at vi innfører ikke medisinene. Og dette har vi råd til. Altså, ikke at vi skal kaste penger ut av vinduet, men vi er et av verdens rikeste land. For skal vi ikke ha råd til at folk skal få den ene og den andre skal få den spesialbehandlingen som gjør at de lever et friskere og lengre liv. Og i hvert fall at de får en ordentlig faglig vurdering på det, og ikke bare at vikarierende faglig. Og det synes jeg skulle vært inn i strategien. Det liksom plukket vekk. Og denne regionaliseringen er en del av pakka. Det burde vært et nasjonalt finansieringsordning for pasienter med sjeldne og ultrasjeldne tilstander. Det var det. Litt brandfakkel inn der. Ja, så bra. Og så har vi fått inn et spørsmål om hvorfor er det ikke like viktig med screening der det ikke finnes behandling enda? Kan det hjelpe med å tilpasse annen oppfølging? Men hvem skal... Ja, altså, ja, både ja, nei, men hvis man har symptomer på en sykdom, så skal man heller få god, rask diagnose og løse problemet der, for det har man jo symptomer på nå. Mens det vi snakker om friske, nyfødte, foreldrene kommer med friske barnet, og så kommer vi ut med en telefon, og så sier vi at barnet ditt alvorlig sykt. Det en bombe som slippes, og den bomben, det hjelper. Den skal slippes bare når man har noe tilføre. Hvis ikke vi har noe tilføre, så kan endre forløpet på en fundamental måte, så skal vi ikke ut der. Derfor tenkte jeg at man må diskutere den eurodis som ønsker å forkorte den diagnostiske odyssé. Ja, det ønsker vi alle, men kanskje ikke med nyfødtscreening. Kanskje med at man så fort man har symptomer, så blir man sendt til riktig sted, og så får man diagnosen, og så blir den evaluert hvis den feil. Og det et annet. Så jeg synes det vanskelig at vi skal genteste babyer for at foreldrene skal få friske barn i neste svangerskap. Det synes jeg blir helt feil. Men det tror jeg slår beina under alt screening. Og det å ringe ut til noen friske foreldre, de går i sjokk. Og det gjør vi ikke hvis ikke vi har noe tilby. Sånn, ja. Jeg vet ikke om jeg svarer ordentlig. Og vi kan mene forskjellige ting. Det ikke noe sånn fasit, men det noe sånn
Da går vi videre, nå begynner tiden går veldig fort fra oss her. Men Jon har også rekt opp hånda for å stille spørsmål til Asbjørg. Ja, hører dere meg? Ja. Ja, jeg sitter som generalsekretær i Foreningen for Fragilt X-syndrom. Asbjørg hadde med i foredraget sett litt om dette i forhold til utviklingshemming og mulighetene til å gi et samtykke. I forhold til nyfødtscreening så er det jo hele tiden foreldrene som må gi dette samtykke. Det var også nevnt Down-syndrom, som gjerne oppdages rett etter fødsel på grunn av utseendemessige ting som kan gjøre at indikasjonen er der. Fragilt X er altså den hyppigst arvelige årsaken til psykisk utviklingshemming og autisme. Og hvis vi ser på tallene i dag, så er ca. 1/3 ut av de som offentlige tall på prevalens tilsier skal ha fragilt X, de er diagnostisert. Så 2/3 har ikke fått diagnosen, selv om vi har det diagnoseregime som vi har i dag. Det vi ser, også med Down-syndrom, det er det at når diagnosen blir tidlig stilt, så kan vi gjøre masse for de barna, helt fra fødsel av, med stimulering og behandling, opptrening, som gjør at de får et bedre liv. Mens i forhold til fragilt X, som ikke har de samme fysiske uttrykte tegnene, så blir det gjerne diagnosen på gutta først stilt i barneskolealder, og hos jenten gjerne enda senere på ungdomsskole eller videregående skole. Anses, spørsmålet mitt til Asbjørg, det er jo anses ikke den stimuleringen og den behandlingen vi kan gjøre i forhold til levesett ved å få stilt diagnosen tidlig, også som behandling, er det kun operativ eller medisinsk behandling som skal være tellende for vurderingen av om diagnosen indikerer for nyfødtscreening? Det er sånn det er lagt opp til i dag. Hvis du ser på helsedirektoratets kriterier og også WHO-kritiske kriterier, så er det det faktisk. I USA har de drøftet innføring av fragilt X. Det ville nok ikke blitt innført i Norge så frem til ikke er behandling for det. Det kan være Gunnar har lyst til å svare litt på dette her også. Jeg synes du vinker litt. Ja, jeg kan jo nevne det. Altså, fragilt X er jo teknisk krevende også å innføre som screening på grunn av at det er på en måte ikke en helt standard genfeil vi leter etter, men en sånn repetisjonssykdom da. Så jeg kan jo tenke meg at det er visse tekniske utfordringer med det hvis man nå skulle ha bestemt seg for å screene på det. Så fint skal vi se. Det er veldig, veldig fint at dere er så engasjerte. Det er et spørsmål her som jeg leser opp egentlig som en oppfordring til Ellen og Sissel, tenker jeg. Det er et spørsmål fra Line Hole om at Nordisk nettverk for sjeldne diagnoser gjerne skulle komme til kontakt med andre med autoimmune leversykdommer i Skandinavia, og spør om hvordan man får til dette. Vi skal avslutte klokka 5 i dag og ha flere spørsmål, så jeg tenkte at jeg bare kan si at de ønsker å komme i kontakt, og så kan dere kanskje svare på det direkte etter webinaret, men gjerne sende oss e-post hvis vi trenger å hjelpe dere med å komme i kontakt. Jeg har lyst til å stille et spørsmål til Regine også. Det er noen som lurer på om du føler at du får den tilretteleggingen du trenger på studiet. Ja, det er jo et veldig godt spørsmål. Det har jo vært en prosess for å få det da. Det er ikke noe godt lovverk på det som sikrer at studenter med funksjonsnedsettelser får den tilretteleggingen de trenger på studiet da, sammenlignet med på videregående og skolen da. Men, men ja, etter å ha kjempet litt og åpnet meg veldig for det universitetet og fortalt hva jeg trenger, og det har vært andre før meg da, som har funksjonsnedsettelser som har studert jus i Tromsø, så har jeg fått den tilretteleggingen jeg trenger i større grad
en kanskje sånn uten å kjempe så mye, sånn som med eget kontor og lenger tid på eksamen og sånn. Men jeg kjempet mye for assistenter og ja, å ha det på studiet da. Så det burde absolutt vært mye bedre lover på det, for å sikre at alle med funksjonsnedsettelser får god tilrettelegging på studiet. Det er jo litt sånn noe at det varierer veldig fra hvor du studerer og sånn, hvordan kommunen du bor i. Ja. Så bra. Og når vi da snakker om tilrettelegging for sjeldne og oppfølging, så er det også spørsmål om hva som avgjør om en diagnose er sjelden eller ikke sjelden. Og det tenker vi å rette til både Gunnar og Lilian. Dere kan få lov til å si litt om det begge to. Men spørsmålet er videre, eller en kommentar her da. Noen av oss havner litt utenfor. Diagnose er ikke på godkjent liste, eller diagnose er ikke funnet. Blir møtt på forskjellig vis av forskjellige instanser, avhengig av hvor sjelden og ikke alltid hvor syk man er. Så det gjelder da både hvor sjelden, hva avgjør om en diagnose er sjelden, men her er det også snakk om at man ikke alltid har fått en diagnose. Skal jeg kommentere det først, kanskje? Ja, altså jeg kan si det kom nettopp en artikkel som ga en oversikt over sjeldendiagnoser. Nå er det jo sånn at definisjonen har endret seg, som dere vet, til 1-2000. Og det viser seg at hvis du ser på denne gruppen, så er 150 diagnoser, de er i gruppen sånn 1-2000 eller sjeldnere. Og så resten er faktisk sjeldnere enn 1-1 million. Så da snakker vi om ultrasjeldne. Så den ultrasjeldne gruppen, den er kjempestor. Så nå var det i denne sjeldenstrategien, så var det mye diskusjon om man skulle behandle det ultrasjelden litt spesielt. Det ble på en måte slags nedstemt at det skulle man ikke gjøre, men det er visse holdepunkter for å si at man bør gjøre det, fordi ultrasjeldene har helt spesielle utfordringer i forhold til de sjeldne. Det finnes kanskje bare én pasient i hele Norge med en ultrasjelden sykdom, for eksempel. Så det er det jeg vil si når det gjelder rent sånn statistikken her og epidemiologien. Så er sjeldne ikke så veldig mange, kanskje 150, og ultrasjeldne er kjempemange, men veldig, veldig sjeldne. Lilian, vil du også si noe om dette? Ja, jeg kan jo si, altså Gunnar sa jo det i forhold til det man kaller prevalens, da, altså 1-2000, og så er jo det kanskje ikke så lett å vite hvorvidt man er det eller ikke. Det er jo sikkert en del diagnoser, altså en del diagnoser hvor man faktisk ikke vet hvor mange som har det. Det som var tidligere var jo også at den skulle være medfødt og sammensatt. Nå er jo dette med medfødthet også borte, sånn at det er jo blitt en ganske, altså en stor endring i hvem som omfattes, eller hvem som skal omfattes av dette. Det som vi har vært opptatt fra FFO sin side har jo vært det å få en oversikt over hva betyr denne endringen for gruppen sjeldne. Hva betyr det i forhold til behandlingstilbud og oppfølging? Hva betyr det i forhold til hvem de er og hvilke behov de er? Og det er nettopp derfor vi også har bedt om en type konsekvensutredning av dette, særlig i forhold til endringen av definisjonen, for å få et bedre overblikk over hvem som nå er inne under den nye definisjonen. Jeg vet ikke om det helt svarte ut den som spurte, men det er i hvert fall litt av våre betraktninger rundt en ny definisjon. Da. Mm. Det blir spennende å se hva strategien sier om det. Akkurat hvem er, hvor sjeldne er vi? Helt til slutt, et spørsmål til fra publikum. Det er noen som lurer på, Gunnar, om du er enig i forslaget fra NKSD om å innføre ORFA-koder i helseregionene? Helt enig, det er et kjempegodt forslag. Kort og godt svar, så bra. Takk. Nå har vi 2 minutter igjen. Jeg hadde lyst til å oppsummere i dag med å gå en runde til dere som har snakket på hva dere liksom tenker er det viktigste. Fordi vi vet at Helse- og omsorgsdepartementet blant annet lytter. Så hvis de skal ta med seg et stikkord som de må huske videre nå, så har dere sjansen til å si det helt på tampen. Jeg kan ta den rekkefølgen vi hadde når dere snakket i stad. Begynne med Berit og så Asbjørg etterpå. Ja, da tror jeg at jeg vil gjenta litt av det som jeg sa i stad.
det som jag tänker är allra viktigt som det är det här att få ett bättre system och struktur på uppföljning av de som har självdiagnoser, att det blir på nationalt nivå eventuellt på europeisk nivå för de ultrasjeldne. En trenger å møte helsepersonell som har hatt kjenne til diagnoser. Jeg mener at det bør være en selvfølge at du fått av og til hvertfall, snakker ikke om månedlige eller halvtårlige, men i hvert fall kanskje en gang i år eller annet kvart år å få treffe leger som har kjennskap til syndromet. Det nummer en, og så er det det som jeg så vidt var litt inne på i forhold til det med europeiske referansenettverk og europeiske vi stopper med hjernen. Vi står still på meg resten. Men i hvert fall at det blir et mer system og struktur på det. Jeg selv som pasientrepresentant i endo-IRN, altså endokrinologiske delen av IRN, og det er liksom å finne ut av hvem andre i Norge er det som pasientrepresentanter, hva helsepersonell sitter der. Det er noe du på en måte bare må finne ut av selv. Da. Dette her burde være en struktur på nasjonal basis, slik at det blir ordentlig, og at vi har representanter der vi skal, og at det blir, blir strukturert og sitter sammen. Yep. Asbjørg? Ja, takk. Det skal være bedre å være litt korte, fordi vi skal... Ja, det skal være kort. Jeg synes at strategien burde være mer nasjonal, ikke regional, og det gjelder både... spesielt økonomi, finansiering av legemidler for sjeldne tilstander, og også dette med takster på tvers av regionene. Og så tenker jeg at den burde hatt litt mer visjoner, og ikke være en blekke man tenker å putte i skuffen. Fint, Ellen. Ja, det er litt som Asbjørg sa, mer strategisk, mindre situasjonsanalyse. Det er nesten bare en ren situasjonsanalyse, sånn som den foreligger i dag. For å være litt, og så er det samleøkonomi. Hvor skal pengene tas fra, hvem skal bevilge, og hvem skal styre? Det er nesten fraværende. Takk. Lilian? Ja, jeg har jo sagt en del om det tidligere, men jeg tenker at det første så må den være ambisiøs i den forstanden at den må peke retning, men den må også være aktiv i forhold til tiltak. Det å ha visjoner er fint, men vi trenger faktisk reelle tiltak, og det er ikke helt klart for meg hvorvidt det kommer en handlingsplan til dette, eller hvor handlingsrettet strategien skal være. Jeg synes dette med å gjøre den nasjonal, ikke regional, er viktig. Jeg synes Berit hadde et veldig god overskrift, det med få må se mange. Det tror jeg er veldig, veldig vesentlig, og det må den legge opp til. Og så er det selvfølgelig dette med internasjonalt samarbeid som vi alle er enige om. Det jeg frykter, og som jeg håper den ikke bærer preget, at den får et veldig... Hva skal jeg si, klinikerperspektiv. Jeg håper den setter sjeldenpasienten i sentrum, og at det er det som er på en måte målet med strategien, og sikre at tjenestene kan levere, og strukturen kan bygge opp og sikre et gode liv for sjeldenpasienten. Og så er det viktig at vi ikke kaster bort, hva skal jeg si, barnet med barnevannet. Vi har en ganske god tradisjon på dette med kompetansesenteret med tverrfaglig oppfølging, og at det også blir både styrket og videreført, tror jeg er viktig. Den tradisjonen er noe vi kan være stolte av og ta med oss. Gunnar, har du et riktig punkt? Ja, altså jeg er enig med det som ble sagt om IRN, det er veldig viktig, og det andre som vi kunne ønske meg, det var at vi fikk et sjeldregister som virkelig var bra. Jeg tror det må forskriftsforankres for å få det til. Og der skal jeg ha tre elementer. Det skal ha en diagnostisk arm hvor alle blir registrert, men på en måte som gjør at de ikke kan gjenkjennes. Så må det være en behandlingsarm i det registret, og så må det være en brukerstyrt arm i det registret, sånn at det blir på en måte som sjeldenfeltets kreftregister, for å si det sånn. Regine, har du noen ønsker til strategi og videre arbeid? Om det noen ønsker til den strategien. Ja.
Ja, altså, jeg kan jo si at jeg vet jo ikke så mye om den strategien. Men noe som er viktig for din hverdag, som du tenker er viktig for andre med sjeldne diagnoser? Ja, det er jo noen ting som jeg har tenkt på litt opp gjennom morgenen, og det ene det er jo det her med personlig assistent. At det er veldig viktig fordi at folk som har muskelsykdom, da vi kan spare mye energi på å ha mange nok BPA-timer og og ja, bruke assistentene til det vi trenger da, sånn at vi sparer mest mulig energi, og da kan vi bruke energien til det som er mest hensiktsmessig. Og så tenker jeg det er også viktig å innføre noe om tilrettelegging i lovverket på studiet, sånn at vi som har muskelsykdommer sånn kan studere uten at det skal være kjemping hver dag da, for å få de assistansetimene på studiet, eller at det skal være tilrettelagt, eller uansett lenge tid på eksamen, eget kontor, tilrettelagt undervisning og så videre, så er det veldig mange ting som kunne vært gjort sånn at hver enkelt person må kjempe, ikke trenger å kjempe så mye. Når man må kjempe, så gjør det jo at man kanskje ikke orker å studere noe, fordi at det er en stor kamp for å få det til. Og så vil jeg bare si til slutt at jeg håper jo selvfølgelig at CRPD-konvensjonen blir inkorporert 9. mars da. For det hadde jo gjort det mye enklere for alle oss med funksjonsnedsettelser til å få de samme rettighetene. Ja, og det er jo ikke snakk om at vi skal ha mer flere rettigheter enn funksjonsfriske, men det er snakk om at vi skal være sikre av de samme rettighetene som funksjonsfriske mennesker, og at det ikke skal ha noe å si hvilken kommune man bor i. Bra. Da har vi til slutt Sissel. Har du et ønske til strategien? Ja, foruten alt det andre flotte som er sagt her, så det som Regine påpeker her, det handler jo om det å leve med. Dette med, altså det skal handle om noe mer enn en diagnostikk og behandling. Og så var det det å leve med, og det å ha en ordentlig oppfølging og opplæring. Tenker jeg, altså hva skjer der du bor? Og så lurer jeg jo litt på hvordan en eventuelt handlingsplan skal se ut da. Jeg må jo si at jeg er litt spent på det. Takk. Takk for det, og takk alle sammen for at dere har både bidratt og forberedt innledninger, og også deltatt aktivt i diskusjonen. Nå har vi gått litt over klokka 5, fordi det var så mange gode spørsmål. Jeg har lyst til å prøve å slippe til flest mulig. Men jeg håper alle har fått noe godt ut av dette, og at vi kommer til å ses fremover og samarbeide godt videre med sjeldenfeltet. Vi kommer i hvert fall til å arrangere sjeldendag igjen neste år. Før vi logger av, så har jeg bare lyst til å fortelle dere om en podcast som blir lansert i dag, som vi lovte å informere om. Det er avdeling for sjeldne diagnoser som har laget Sjeldenpodden. Vi kommer til å dele informasjon om det i sosiale medier fra FFO og Unge funksjonshemmede. Jeg er sikker på at dere finner Sjeldenpodden i de kanalene dere bruker for å høre på podcaster. Så det hadde vi lyst til å reklamere for, og så vil jeg bare takke for at dere har brukt en søndag sammen med oss, selv om det var sol ute. Og ha en god kveld videre. Takk for nå. I am Tristan. Angelina. Namaste Shafiq. Regina. Habari asubui Javi. Jeg Jon Christian og jeg bor i Norge. I live in the United States of America. In Australia. Malaysia. No Brasil. Tunaishi Kenya. My passion is for fashion and design. I love to dance. Menyusur hutan.
para viajar e descobrir novas culturas. Anapenda kunitazama nikipuliza mapovu. Jeg elsker idrett og spiller spill med familien min. Minhas paixões são minha fuga quando as coisas estão difíceis. Ada hari-harinya apabila melakukan perkara yang biasa akan jadi sangat susah. When your disease makes you feel isolated. It's difficult to walk. Å være med på laget. When I'm tired. Afraid. O controle da doença pode ser desafiador. Atau mengecewakan bila saya kehilangan masa. Muda muhimu sana. But we learned to be resilient. Para apreciar os pequenos detalhes que me trazem alegria. Kumuona mtoto wangu wa kiume anavyofurahi tunapoenda nje. Nikijua anasikiza hadithi na sauti zilizo karibu. Mencari titik perhubungan dengan masyarakat yang tak pernah saya sedar wujud. Å være uavhengig på grunn av menneskene rundt meg. Their fierce support. Sua bondade inabalável. Their big, big love. Mine venner. Kluarga. Enfermeiras. Doctors. Support workers. Assistenter. Mashirika ya wagonjwa. Together, we are a strong community. Nimeweza kuelekewa. Histórias compartilhadas que me libertaram das dúvidas. Ogama selitilis. I am Tristan. I live with sickle cell. I'm Angelina. And she has CASC, a neurological disorder. Saya Shafiq dan saya hidup dengan ectodermal dysplasia. Regina, eu tinha leiomiossarcoma, câncer raro. Huyo ni Harvey, ana SMA, spinal muscular atrophy. Jon Christian og jeg har OI, medfødt benskjørhet. Esta é minha vida. Suara saya. And I am more than my disease. We are rare. Kami ramai. Nós somos fortes. And we are proud.